Så er det sånn at Klimastiftelsen jobber jo under redaktørplakaten, og ansvarlig redaktør hos oss, det er Anders Bjartnes. Og det er jo noe av det som skiller oss fra en del andre stiftelser. Så er det sånn, vi har hatt mange tema på de klimafrokostene her, og hver gang vi begynner å jobbe med de, så tenker vi at hvordan skal vi fylle to timer med dette her? Når man har jobbet med tema i litt av stund, så skjønner man at to timer er veldig lite. Det er alt for lite. Så det vi fant ut ganske kjapt da vi hadde begynt å jobbe med dette tema, var det at de også borer dypt inn i en og en sektor. Det rekker vi ikke i dag, men vi kommer til å gjøre det sånn at når Klimakur 2030 kommer, da tar vi opp dette temaet en gang til. Så derfor ser på dette som et veldig viktig forspill til Klimakur 2030 kommer. Så er det jo sånn at Klimastiftelsen har et råd som består av de viktigste store kunnskapsinstitusjonene i Norge, universitetene og forskning, fordi Klimastiftelsen alltid prøver å bygge det vi gjør på kunnskapsgrunnlag, altså ha kunnskap i bunn. Det er mye følelser også knyttet til klimaspørsmål, natur, miljø, men vi prøver alltid for diskusjoner å legge kunnskapen i bunn, og ha, sånn at man tar utgangspunkt i det. Så er det lov til å ha masse følelser i tillegg, men at man må vite at hva man diskuterer utifra. Og en av de kunnskapsinstitusjonene som vi har i rådet vårt, det er CICERO Senter for klimaforskning. Så vi pleier å hente inn forskere fra de institusjonene, og da kan du bare komme opp egentlig. Du heter så mye som Erlend André Tveiten Hermansen, og du er altså da klimaforsker på CICERO. Ja. Og du har jobbet der egentlig i mange år. Men du har ikke vært på klimafrokost før? Nei. Nei? Og du har fått i oppdrag i dag å snakke om hva er status for Norges klimagassutslipp, hva innebærer Norges klimasamarbeid med EU, og hvordan er det rigget? Og hvilke fleksible mekanismer kan Norge eventuelt ta i bruk frem mot 2030? Så intet mindre enn det, da er ordet ditt, og foredraget er i gang. Takk for det. Er lyden på? Ja. God morgen alle sammen. Ja, i dag skal vi snakke om norsk klimapolitikk, og da tenkte jeg at vi kan begynne litt med der vi er. Så som samfunnsvitenskapelig forsker så sitter man ofte og leser ganske mye policydokumenter, og det har jeg selvfølgelig gjort nå også. Og av og til så må man trekke litt ekstra på smilebåndet, fordi når jeg leste da Prop 1 fra Klima- og Miljødepartementet nå, så sto følgende formulering, altså hvorfor når vi ikke 2020-målet? Og da står det på tørt byråkratspråk at om utslippene utvikler seg i tråd med siste fremskrivinger, ligger vi an til at utslippet er høyere enn ambisjonen. Og det synes jeg er en herlig måte å si det på. Men det er veldig riktig, for det er akkurat det som skjer, og det summerer egentlig veldig godt opp historien om norsk klimapolitikk. Vi når klimaet vårt internasjonalt, ja, men vi har ofte problemer med å nå målet vårt hjemme. Det var også en annen formulering som jeg har bedt merke i, der det står at det er viktig med tydelig signal på hvor utslippsutvikling skal på lengre sikt. Så den knagen vil jeg gjerne ta med meg til vi skal ha debatten etterpå. Jeg kommer litt tilbake igjen til det. Men la oss begynne med litt mer sånn hvor vi er utslippsmessig. Utslippet i 2018 gikk litt ned fra 2017, rundt 1 million tonn, 0,9 millioner tonn. Men som du ser så er egentlig den norske utslippsutviklingen ganske flat. Den har, altså siden vi på en måte begynte å telle utslipp i 1990, så har det vært ikke veldig stor utvikling, men vi har da nå 1,1% høyere klimagassutslipp enn i 1990. Men i 2018 så var det da samtidig det laveste utslippet siden 1995 og finanskrisen 2009. Og fra toppåret i 2007, så rett før finanskrisen kicket inn, så har det gått ned litt, ikke sant? Så det er ganske flatt, men samtidig i den perioden så har vi hatt mål om å kutte ganske mye. Så det illustrerer også samtidig at måten vi når våre klimamål på er at vi er veldig i stor grad avhengig av kvotehandel for å få til det. Ikke sant? Vi ser også at det er mye av økningen fra 1990 til 2018 har vært mye på grunn av økningen i olje- og gassutvinningen. Den har økt med 73% siden 1990. Samtidig som veitrafikken har gått opp 26%. Mens industrien, den har gått faktisk ned 39%. Så det er jo en suksesshistorie sånn sett.
Og de har planer om å gå videre ned. Mens når det gjelder jordbruket, så vi ganske stabile, som dere ser. Og der er det da inngått en intensjonsavtale mellom staten og jordbruksorganisasjonene om å få ned utslippet med 5 millioner tonn i perioden 2021-2030. Det som er litt viktig å merke seg her da, her har vi olje og gass, her har vi transport, og her har vi industri, og så videre. Det er norsk klimapolitikk per 2019 og fremover til 2030 vil på en måte være todelt. Så på den ene siden så har du da kvotepliktig sektor, der de viktigste sektorene da er olje og gass og industrien, de er her oppe, de to høyeste utslippssektorene, mens de andre ikke kvotepliktige, som landbruk, veitrafikk og så videre, er da i ikke kvotepliktig sektor. Så det er veldig viktig å huske at det her er en todeling, og man må prøve liksom ordning og reda på de to tingene. Hvis vi skal bare ta da en kjapt sånn oversikt over hvor vi er, altså hvilke klimamål vi faktisk har, så står det jo i klimaloven, og det er det vi har meldt inn til Paris-avtalen, at innen 2030 skal vi ha kuttet minst 40% sammenlignet med 1990, og vi gjør da det i samarbeid med EU. Jeg pleier å si at nå har vi blitt fullt klimamedlem i EU, men det var bra frem til 2030. I 2050 skal Norge bli et lavutslippssamfunn, og det betyr at utslippet skal reduseres i størrelsesorden 8-95% sammenlignet med 1990. Men det er også en annen viktig passasje der. Det står at det skal tas hensyn til effekten av norsk deltakelse i det europeiske klimakvotesystemet. Ikke sant? Så det betyr at ja, vi skal, Norge skal på en måte ta ansvar for å kutte 8-95%, men vi vet ikke hvor mye av det som skal tas hjemme versus ute. Hvis vi går videre, så har også Stortinget vedtatt at Norge skal være klimaneutralt i 2030. Det er praktisk talt umulig å nå uten ganske store kjøp av klimakvoter, og det må vi gjøre gjennom FNs klimakonvensjon, men akkurat hvordan de kvotene skal innrettes, det vet vi ikke enda. Det er det man skal blant annet forhandle om på klimatoppmøtene i Chile nå om noen dager. Men Norge kommer til å være helt avhengig av de mekanismene for å nå klimaneutralitetsmålet. Og hvis du ser til Granavolden-plattformen, så står det at man skal øke kutt i ikke-kvotepliktig sektor, ikke sant? I transport, landbruk og så videre, til 45% innen 2030, da mot, med utgangspunkt i 2005, så ikke 1990, men 2005. Regjeringen planlegger, står det i Granavolden, at denne reduksjonen skal skje gjennom innenlandske tiltak, men det står også at man kan bruke en fleksibilitet som ligger i EU-systemet, som jeg skal komme tilbake til, hvis det blir strengt nødvendig. Det står også at man skal øke, altså kutte innen 2050 til 90-95%, uten å angjøre nærmere hvor mye som skal tas hjemme versus ute. Og det står at man skal arbeide for at EU øker sine ambisjoner, så man dytter på en måte EU foran seg, så har man tenkt å følge etter, kan man anta. Men det skal Torbjørg snakke litt mer om etterpå. Så da har vi gått litt, nå vet vi hvor vi er, vi har sett litt på klimamålet, og da har en veldig god kollega som heter Glenn Peters, som har laget en figur, der vi prøvde liksom å plotte de ulike klimamålene. Og selv om Glenn er en veldig flink med figurer, så er det ikke så veldig intuitivt det som står her, ikke sant? Og det illustrerer litt av problemet med norsk klimapolitikk, at vi har snakket om utslippene, de er ganske flate, ikke sant? Fra 1990 frem til i dag. Men her har du de ulike målene plotta, og det er litt vanskelig å se hvor man egentlig skal, sant? Og det er egentlig min hovedinnvending mot målsettingen i norsk klimapolitikk, at vi vet ikke helt, vi vet sånn cirka hvor vi er hen, men vi vet ikke helt hvor vi skal. Og det er et litt sånn uheldig styringssignal å sende, kanskje. Så bare for å kjapt dra det gjennom, nå er vi sånn cirka her, og vi har, vi skulle egentlig da redusere nasjonal utslipp til, det er vel 48,6 tonn, står bitt litt feil her, men vi er altså her, så der må vi bruke da kvote for å komme oss ned på det, etter all sannsynlighet.
Men for å nå, og det var da cirka 2/3 av kvoten skulle tas hjemme, men for å nå den fulle forpliktelsen, så må vi da bruke kvotene for å komme ned på 30% sammenlignet med 1990. Men samtidig skal vi være klimaneutrale i 2030, så betyr at vi må bruke veldig mye kvoter. Grant, går vi til 2030, eller skal vi se, ser vi på... Hvor vi skal være i 2030, så skal vi da kutte 40% med EU, men der er det handel, altså åpning for handel med utslippstillatelser, og samtidig så skal vi da kutte 90-95 i hen til Granavolden, men hvorvidt man skal ta det hjemme eller ute, er det ganske store politiske diskusjoner om. Så summa summarum, det er ikke lett å lese helt ut av dette, hvor man egentlig skal. Så denne hjemme versus borte diskusjonen har vært en klassiker i norsk klimapolitikk for hva som har fulgt den i noen år, og det ser ikke ut at den er over sånn helt med det første. Men for nå går vi til EU igjen. Vi skal da ha 40% kutt innen 2030 sammenlignet med 1990. Og da er vi ikke kvotepris sektor, så er det da 45 i Granavolden. Og så skal det brytes ned i årlig utslippsbudsjett i perioden 2021-2030, og vi må kutte hvert år, det er et minimum, men det står ikke helt klart hvor mye. Men det står at Norge står fritt til å bestemme hvordan nødvendig utslippet skal kuttes. Og som vi var inne på, denne proppen her gjelder da til 2030, så vi er på en måte med EU, altså det er en såkalt protokoll 31 til EØS-avtalen. Så hvis vi, etter 2030 kan vi på en måte bestemme oss for å gå ut av det samme, eller vi kan fortsette det. Så for å gå litt zoom litt inn på, det, på EUs klimamaskineri, så består det av tre pilarer. Det er kvotesystemet, det, har vi, det dekker da flytransport i EU. Det gjelder da industri og energi produksjon. Der har vi vært med siden 2008, og det er et ganske sånn godt etablert system. Der er kvotene ganske høye nå, og det begynner å virkelig å bite nå, kan man få inntrykk av. Så det er den ene pilaren, den viderefører vi som vanlig. Det vi har gjort nå er på en måte å bli medlem i innsatsfordelingsmekanismen, som det heter, eller Effort Sharing Regulation, ESR. Den omfatter da landbruk, avfall, bygg og transport. Jeg skal gå zoom litt mer inn i den etterpå. Og så har vi da, når det gjelder skog og landbruk, så har man da en ambisjon om at det skal være null utslipp fra skog og arealbruk. Så hvis du kutter ned et tre, så må du også plante det et nytt et. Så dette er pilarene, ikke sant? De er ganske sånn greit lineet opp. Så det vi skal zoome inn på nå er da denne i midten, altså innsatsfordelingsmekanismen, for det er det store nye. Det vil fungere sånn at vi kommer til å få et årlig utslippsbudsjett, og den grønne linja er en framskriving om hvor Norge vil være i 2030, gitt den politikken som er vedtatt. Og så er de oransje stolpene, sier hvor mange, altså hvordan utslippsallokeringen blir fra år til år. Og så er det da et gap her, grant, som vi må tette. Vi må liksom få den grønne stolpen, den grønne linja ned på stolpen. Og det er ulike måter å gjøre det på, men det er liksom det er dit vi skal. Så hvis vi da går tilbake til pilarene, ikke sant, så er det med de fremskrivene som ble lagt frem nå i proppen til klima- og miljødepartementet, så står det at vi har et utslippsgap på 12 millioner tonn. Så det er det vi må tette, det gapet, ikke sant. Men det er jo en viss fleksibilitet mellom disse tre pilarene, og det er viktig å få med seg. Så vi kan ta med oss 6 millioner tonn kvoter fra kvotesystemet inn her og bruke det hvis vi vil. Det har da nå regjeringen sagt at de vil ta med seg den muligheten og sette den på konto. Og det er alltid fint å ha ting på konto, og spørsmålet er hva du gjør med dette på. Det skal jeg komme litt tilbake igjen til. Så er det også en fleksibilitet her fra skog- og arealbruk, sånn at man kan trekke fra inntil 1,6 millioner tonn CO2
fra den sektoren. Så jeg vil si at hvis du har da må du ha overskudd her, hvis du har liksom fler, hvis du har plantet fler trær enn du egentlig trenger, og du klar for at overskudd her, du har et underskudd her, så kan du ta med det da inntil 1,6 millioner tonn derfra. Og det ikke usannsynlig at Norge kan få til. Så her det da en fleksibilitet mellom de tre pilarene. Det viktig å få med seg. Så hvis vi da trekker fra dette her, så det minste vi må redusere i forhold til hva vi vet nå, 4,4 millioner tonn i ikke-kvotepliktig sektor. Og det ble gjort en beregning nå som var i budsjettproposisjonen til Klima- og Miljødepartementet, og der ligger det an til at vi vet at ambisjoner, politiske ambisjoner, så vil vi kutte inn til 10 tonn, og legger vi til utredet tiltak på til under 50 kroner tonnet, så vi oppe i 19 millioner tonn. Så det fullt mulig å få det til, til ikke en helt vanvittig pris heller. Men det som blir spennende nå blir å se når Klimakur 2030 kommer, som da en utredning om tiltak og virkemidler for 2030, hva slags bilde den gir da, på hvor vi kommer til å ende opp, eller hva vi kan gjøre. Så hvis vi fortsatt holder oss inne i innsatsfordelingsforordningen, som det heter, så er det også fleksibilitet inni denne. Så det man kan gjøre, altså du får x antall såkalte annual emissions allocations hvert år, og da kan du innad i den perioden kan du spare, du kan låne fra påfølgende år, og du kan kjøpe den type rettigheter ubegrenset av andre land. Så for å ta et eksempel da, så i tillegg så har du denne konverteringen fra kvotesystemet og fra skog- og arealbruk, ikke sant? Så her det fleksibilitet i mange ulike varianter. Så hvis jeg da har lov å slippe ut 10 millioner tonn, så, eller nei, 10 tonn da, så, og jeg slipper ut 9, så kan jeg ta med meg det ekstra tonnet til neste periode, altså til neste år. Slipper jeg ut 11, så kan jeg velge enten å da låne det av påfølgende år, men da vil jeg ha mindre til neste år, eller jeg kan spørre om noen andre land har noe til salgs. Det er på en måte sånn det funker. Så, men her ligger det da ingen begrensninger. Vi kan i utgangspunktet bruke så mye fleksibilitet vi vil, men det stor usikkerhet hvor mye fleksibilitet det vil være fra andre land. Så det vil være både at du kan kjøpe fra land, men også fra konkrete prosjekter, men hvor mye fleks det faktisk blir, det vet man ikke helt sikkert. Men Miljødirektoratet har gjort noen foreløpige beregninger som viser at det kommer til å være antagelig en større etterspørsel enn tilbud utenfor hva vi vet nå. Så jeg har vært inne på det allerede, men når det gjelder hvor mye fleksibilitet vi kan bruke, så står det da i proposisjonen når dette blir vedtatt at regelverket legger ingen føringer for i hvilken grad staten reduserer egne utslipp, i så fall hvilken sektor, eller skaffer flere utslippsenheter ved å finansiere kutt i andre europeiske stater. Så det er da opp til regjeringen av Stortinget om hvordan vi vil gjøre det. Og det som er viktig å merke seg er at vi har ingen en helt klare tallfest av nasjonale kutt, at vi skal ta det hjemme. Vi kan, men vi må ikke nødvendigvis gjøre det. Så da kan man jo kanskje forvente seg en repris på denne hjemme-ute-diskusjonen. Jeg prøver ofte å si at den er uavgjort konstant, for vi vet ikke hvor mye vi tar hjemme og ute. Og det er litt som tyder på at det her kommer til å endre seg nå da. Når det gjelder hvordan vi skal komme dit, så har vi også vært litt inne på det allerede. Det er bestilt en utredning fra Miljødirektoratet, hvordan Norge kan kutte opp til 50% i ikke-kvotepliktsektor innen 2030. Så det er altså 10% mer enn det vi trenger å gjøre i henhold til avtalen, men da 5% mer enn det som er målet i Granavolden-plattformen. Det er da en gruppe som jobber med dette, sammensatt av Miljødirektoratet, SSB, Enova, Vegdirektoratet, Kystverket og Landbruksdirektoratet og NVE. Men de har ikke et veldig sånn sprelsk mandat. De skal ikke gi veldig klare anbefalinger, men de skal på en måte gå gjennom tiltak, virkemidler og se hva som er mulig. Men de skal heller ikke se veldig sånn konkret på innretninger av skatte- og avgiftspolitikken, som vi vet er veldig effektive virkemidler hvis de får lov å virke. Så denne planen skal etter planen da, komme den 15. desember, så får vi se hvordan det går.
Så nå har vi snakket om innsatsfordelingsforordningen, altså ikke kvotepliktig sektor, ikke sant? Den pilaren i midten. Men hvis vi går til kvotepliktig sektor, ikke sant? Som cirka halvparten av utslippet, hva skjer med den? For den utredes ikke som en del av Klimakur. Og det det noen som stusser på, for Klimakur 2020, den som ble bestilt i 2010, da utreder man i tillegg kvotepliktig sektor. Den utelatt her. Så, og der det på en måte full fleksibilitet mot EU der også. CO2-avgiften, den strammes gradvis inn, og den har jo hatt en effekt på sokkelen blant annet. Men man kan jo spørre seg om det hadde vært fornuftig med en klimakur også for kvotepliktig sektor, og kanskje gjøre seg noen utslippsbudsjett og en nedtrappingsplan for hva man skal faktisk få til der også. Det kunne gitt en retning på omstilling, ikke sant? Men det også sterke motkrefter her. Det noen som altså, så lenge taket på en måte satt i EU, så det noen som argumenterer for at okay, hvis du da gjør mer enn du trenger innenfor det taket, så vil det bare poppe ut en annen plass. Men det også en sannhet med modifikasjoner, fordi hvis, utslippsnivået er lavere enn det skulle vært, så blir det lettere å stramme inn på det på sikt. Og det har det vært behov for å få med prisen. Så det litt viktig for meg, så at det er ikke set in stone måten kvotesystemet fungerer på, det et politisk styrt virkemiddel. Så her var Tina Bru ute i forgårs, var det vel, og sa at hun ville kutte alle utslipp på norsk sokkel innen 2035. Og da var Terje Halleland fra Arbeiderpartiet, nei, fra Fremskrittspartiet ganske kjapt ute med seg at det var han ikke helt med på. Så det er jo noe vi ser igjen og igjen, at det er ulike politiske syn på hvordan man skal komme hit. Da. Så når det gjelder all den fleksibiliteten vi har, ikke sant? Hva skal vi bruke av den? Så la oss se på Granavolden-plattform, hva det står der. Der står det at regjeringen har som mål at reduksjonen skjer gjennom innenlandske tiltak og planlegging for dette. Men om strengt nødvendig kan fleksibiliteten i EUs rammeverk benyttes. Men hva som er strengt nødvendig, det kan jo ende seg i takt med tiden, og etter hvert som det virkelig begynner å knipe frem mot 2030, så det blir spennende å se hva strengt nødvendig egentlig faktisk betyr i praksis. Det er også, som jeg sa så vidt, det er, altså, man har bestemt seg for å bruke denne muligheten til å overføre fra kvotesystemet til ikke-kvotepliktig sektor. Det man har sagt er at man skal sette det på konto, sånn at det kan åpne for ytterligere reduksjoner i de samlede klimagassutslippene. Og det er sånn at man trenger ikke å bruke de. Man tar med seg 6 millioner, men du trenger ikke å bruke de. Du kan også bruke det til å overoppfylle, eller du kan bruke det til å nå klimaneutralitetsmålet vi har for 2030. Så det er også, det vet vi ikke, men de står på konto, så får vi se hvordan det blir brukt. Når det gjelder hvor vi skal være i 2050, så er det et veldig viktig spørsmål også. Og sommer i juni så gikk Ola Elvestuen ut og sa at han ville kutte 90-95% i utlandet uten bruk av kvotekjøp. Og det er jo ganske sprekt hvis du sammenligner med andre land i verden. Men det var ikke mange timer etterpå før da Erna Solberg gikk ut og sa at hun ville ikke låst seg så bombastisk til, det, til den målsetningen. Og det er jo det som er reflektert da, i proposisjonen fra Klima- og Miljødepartementet. Så det er ulike politiske syn på hvor mye man skal ta hjemme og ute, og det har det også vært i tidligere regjeringer. Det er på en måte sånn en konfliktlinje som går tilbake helt siden Norge begynte å tenke på en klimapolitikk, og det er, i stor grad så har det vært styringspartiene, altså Arbeiderpartiet, Høyre og Fremskrittspartiet, som har vært interessert i å ha mer fleksibilitet enn småpartiene som har vært mer interessert i å kutte hjemme. Nå har det endret seg litt, men det er fortsatt en politisk dimensjon her. Det får vi kanskje høre mer om etterpå. Hvis vi går litt, tar et historisk tilbakeblikk på hva Norge har gjort, så i 1989 så satt vi oss et veldig, det var vel det første unilaterale klimamålet som ble satt med Agro, at vi skulle stabilisere våre klimagass innen år 2000. Det kan vi jo ganske klart konstatere at det nasjonale målet har blitt skrotet, men hvis vi går videre til da i Kyoto-prosessen, så kunne vi i utgangspunktet kutte, nei, vi kunne slippe ut 1% mer enn vi gjorde i 1990. Og så la vi på oss en ekstra byrde selv med å kutte 9% fra 1990-nivå, og det har vi nådd, men i da
i stor grad ved hjelp av kvoter. Går du til København-prosessen, så satte vi oss et mål om å kutte 30% fra 1990-nivå. Det klarer vi på det globale planet, men når det gjelder klimaforlik og det å tre det 2/3 nasjonalt, så klarer vi ikke det. Det var det vi begynte med, ikke sant? Går vi til Paris, det vi har meldt inn der, så skal vi da kutte 40% med EU, pluss klimaneutralitet innen 2030. Og det er da denne strenge delingen mellom kvotepliktig og ikke-kvotepliktig sektor kommer inn. Hvorvidt vi når det eller ikke, jeg sikker på at vi kommer til å nå det på globalt internasjonalt plan, men det er veldig vanskelig å si hvor mye som blir tatt hjemme ut, ikke sant? Og når det gjelder 2050, så er det jo spennende å se på samme måte. Da skal vi, Norge har på en måte kuttet tilsvarende 80-95% reduksjon innen 2050, men hvor mye av det som skal tas hjemme, og hva som faktisk ligger et lavutslippssamfunn. Og hvordan man definerer et lavutslipps Europa eller lavutslipps Norge, det vil jo også vise seg. Så hvis vi ser liksom litt ut da, til nabolandene våre, så ser vi, nå har jeg gått gjennom de norske målene, men EU, nei, Sverige og Danmark har da vært ganske opptatt av å sette seg og mer bindende mål hjemme, og klart å nå de i stor grad, og de setter seg over, hvis du ser da på 2030 spesielt, så har man da, Norge har da et mål om 40% på EU-nivå, klimaneutral, mens Sverige har 63% på EU-nivå, minst 50% av det Sverige, mens Danmark setter seg et mål om å kutte 70%. Her er det jo veldig mye samarbeid i Norden nå på klimaneutralitetsmål, men hva som ligger i det, og hvor mye flex-mex man skal bruke for å oppnå det, det er fortsatt ingen som vet. Men Danmark har i alle fall sagt at de skal være uavhengige av fossil energi innenlands. Så du kan si sånn overordnet, da, så har liksom norske mål vært lite retningsgivende for nasjonale utslipp. Vi har nådd våre globale forpliktelser, men ikke våre nasjonale ambisjoner og målsetninger så langt. Sverige og Danmark har gjennomgående satt nasjonale mål på toppen av EU-målene, både på kort og lang sikt, og innfri de. Og i begge de landene så har man på en måte sett på klimapolitikk på en litt annen måte. At klimapolitikk blir sett på som et nasjonalt omstillingsprosjekt, da. Og det er kanskje litt av det som har manglet i Norge, sammenlignet med andre land. Og det ser vi generelt når vi sammenligner ulike klimapolitiske porteføljer i alle ulike land, så er dette med internasjonal kostnadseffektivitet et sånt mantra som går igjen veldig mye i Norge, sammenlignet med en del andre land. Men så er det viktig å huske at dette her er, altså jeg pleier ofte å si at Parisavtalen er en internasjonal dugnad, og skruen skal strammes. Vi er ikke i nærheten av å ha satt de målene vi skal, altså mål for utslippskutt, hvis vi skal nå temperaturmålet av de andre målene i Parisavtalen. Så man må virkelig stramme skruen her. Og i klimalovens paragraf 5 så står det at loven skal ikke være til hinder for at det som et supplement til klimamål, og så videre, fastsettes andre typer mål for å fremme omstilling til et lavutslippssamfunn. Så det er ikke noe veien for at vi kan sette oss mer konkrete målsetninger enn det som ligger til grunn i klimaloven. Så man kan jo se da på stille spørsmål om da klimaloven skal på en måte være et tak eller et gulv, og der er det ulike syn på det også. Men det står en annen ting i klimalovens paragraf 1 som jeg synes er viktig, og at loven skal fremme åpenhet og offentlig debatt om status, retning og fremdrift i dette arbeidet. Og det mener jeg er veldig viktig, at vi må ha en åpen, god demokratisk debatt om hvordan vi kommer dit. Men det blir litt vanskelig når ikke vi helt vet hvor vi skal, ikke sant? Så du kan si det at EU er, ikke sant, det er det nye internasjonale rammeverket som tar over etter Kyoto-protokollen. Og på mange måter går vi fra global kostnadseffektivitet, som var mantra i Kyoto, til europeisk kostnadseffektivitet. Så EU er på en måte det nye verden, kan man si. Men når man har disse uklare målene, vi vet ikke helt hvor vi skal. Husk den andre siden jeg viste da vi har plottet de ulike målene, så er det ikke helt lett å vite hvor du skal. Og når ikke du har de klare målene, så kan det også bli vanskelig med en åpen demokratisk debatt, for man diskuterer ulike ting. Og det
Du kan sette på en hver debatt på politisk kvarter, så det veldig vanskelig, hvis ikke man ganske inne I tingene, å følge hva man egentlig mener. Det kvotesystem og innsatsførings- og fleksibilitetsmekanisme og det ene og andre. Jeg mener det veldig viktig å ha en åpen debatt om hvor vi hvor vi skal, hvis vi skal klare å nå målet av klimaavtalen. Og ikke minst så det slik at klare mål gir tydelige signaler til viktige aktører I omstillingen. Jeg synes Jens Ulfleth Moe, som styreleder I Cicero, hadde en veldig god kronikk I Aftenposten, var vel det. Tror det var dagen før regjeringen sa at de ville sette disse klimakvotene fra kvotesystem på konto, der han sa at nei, dropp det, la oss prøve å heller, eller gå inn for å nå disse målene uten å bruke fleksibilitet. Jeg synes det et klart signal fra næringslivet når de sier at nei, vi vil ikke bruke den fleksibiliteten, vi vil begynne å kutte. For de ser jo at deres konkurrenter der ute gjør det, og det noe med å ha level playing field, ikke sant? Klare mål gjør det lettere å ta langsiktige valg og forankre og forsvare avgjørelser. Så internasjonalt nå så jo net zero, altså netto nullutslipp 2050, det den store debatten nå. Og det ligger jo innen I paragraf, eller artikkel 4 I Paris-avtalen, at det skal innen utgangen av dette året, skal det være en balanse mellom utslipp og opptak av klimagasser globalt. Så slipper du ut nå, så må du også suge ut hjelp på en eller annen måte. Men så det også usikkert hva man mener med netto null, sant? Så hvis du brenner av en liter olje, hvordan skal du da suge ut? Skal du kjøpe kvoter, eller skal du plante trær, eller hva skal du gjøre? Så det jeg lurer på da, om man kan liksom forvente nye episoder I Home and Away. Det jo en australsk såpeserie som bare går og går og går og går og går. Det tusenvis av episoder. Eller om det på tide jeg kanskje så slå av Home and Away og begynne å tenke litt annerledes. Og det, en sånn helt konkret måte å gjøre det på jo at Norge forsøker å gjøre litt mer som andre EU, eller som EU-land kommer til å gjøre nå, å jobbe med å lage årlig eller klima- og energiplaner som bryter ned og konkretiserer hvor man skal ha den inkludert på ulike sektorer. Styringssystemforordningen, det diskuteres nå. Om det, og Norge skal gjøre det samme, og skal man sette et tydelig styringssignal, så kanskje ikke det en så dum idé. Så, da tror jeg vi mot slutten. Tusen takk. Supert. Tusen takk skal du ha. Det kan jo være det kommer spørsmål, det tror jeg vi tar etter hvert. Ja. Takk skal du ha. Alle tider så får den veldig gode, konkrete oversikten. Det jammen ikke så lett å klare det på egen hånd, for å si det sånn. Vi skal videre til en av de andre rådsmedlemmene I Klimastiftelsen. Det Fridtjof Nansens institutt, som bidrar med ypperlig forskning inn I denne diskusjonen I Norge. Du kan bare komme opp, Torbjørg Jevnaker. Der du forsker, og du skal altså da innlede om hvilke nye klimamål kan EU komme til å sette de neste årene. For det kommer jo stadig vekk noe nytt, og dette skal du da tenke litt rundt. Vær så god. Ja, skal vi se... Ja, Norge har da bundet seg til en noe tøyelig mast, og master jo ombord I skip, og skip som kjent I bevegelse. Så også EUs klimamål. Ja. Ja. Takk. For EU har satt klimamål fram I tid I flere omganger. Først I 2000, ikke først, men sist I 2007, da stats- og regjeringssjefer gikk inn for ganske sånn estetisk vakre klima- og energimål 2020 innen 2020. Utslippene skulle gå ned, men gjerne også på bruk av internasjonale klimakvoter. Andelen fornybar energi skulle opp. Og energibruken skulle reduseres. Det som viktig her å merke seg både at man har tilgang til internasjonale kvoter for å kutte utslippene av klimagasser, men også at de to energimålene, altså for fornybar energi og for energibruk, altså energieffektivisering, dette mål på EU-nivå, men disse to målene har også blitt brutt ned I enkeltmål for hvert eneste medlemsland. Men når vi kommer til 2030, så har vi fortsatt en viss sånn estetisk vakker synergi, 40, 27, 27.
endringen her er at EU gikk inn for å kutte utslippene uten hjelp av internasjonale klimakvoter. Dette betyr at utslippene i kvotepliktig sektor skal ned 43%, og i ikke-kvotepliktig sektor skal ned 30%. Energimålene er fortsatt på EU-nivå, men i motsetning til 2020-politikken så har 2030-politikken ikke lagt opp til nasjonale energimål. I stedet for så skal hvert land melde inn en integrert klima- og energiplan for hvordan de selv ønsker å bidra til økt fornybar energi og med og lavere energibruk. Så dette ble jo vedtatt av EU før Parisavtalen ble inngått. Så allerede da så åpnet EU for å endre dette rammeverket i kjølvannet av en global klimaavtale. Paris kom, og vi fikk en global klimaavtale. Og det var mange som forventet at dette skulle bety at EU ville oppjustere sitt klimamål for 2030. Det skjedde ikke, fordi det var rett og slett for kontroversielt. Det var flere medlemsland som ikke ønsket å endre 2030-målet. Så diskusjonen om EUs klimamål for 2030 ble skrinlagt inntil videre. Her er litt sånn cliffhanger på senere i presentasjonen. Men Parisavtalen ble en viktig driver for energipolitikken. Fordi sammen med utvikling av ny teknologi, som nå er blitt mye billigere enn før, så gjorde dette det både mulig og ønskelig å endre disse to energimålene. Og det skjedde i fjor, innenfor forhandlinger om virkemidler for energipolitikken, altså både om energiomstilling, men også kraftmarkedene. Her ser man at det er ikke så estetisk vakkert lenger, for det er litt mer mangfold i tall her. Men vi ser at målene for fornybar energi og energibruk er oppjustert. Og i tillegg så ligger det inne klausuler om at disse to energimålene kan justeres ytterligere i 2023. I tillegg så er jo da disse målene og politikken for å omstille produksjon og bruk av energi koblet mye tydeligere til politikken for kraftmarkedet. Så kraftmarkedet skal ikke lenger bare optimalisere bruken av energi i større markeder, men det skal gjennom konkurranse og handel, men det skal også bidra til omstilling. Så vi har fått høyere energimål, og kanskje var det lettere å justere energimålene enn klimamålene. I hvert fall så langt. Nok en cliffhanger. Så spørsmålet er da, betyr høyere energimål at vi får høyere utslippskutt i Europa i 2030? Som kjent så har Europa ganske store utslipp fra sin energisektor. Og ifølge kommisjonen, som er, skal vi si, de deler på regjeringsmakten i EU, og så er de også delvis, eller de er også et forvaltningsorgan som bidrar til iverksetting av EU-politikk. Ifølge kommisjonen så vil disse energimålene, som nå er oppjustert, bidra til at man faktisk lander på minus 45% klimakutt i 2030. Men det er ikke noe automatikk i at høyere ambisjoner og høyere mål faktisk nås. Det kjenner vi godt til her i Norge, forrige presentasjon. Denne politikken må også iverksettes. Og siden det ikke er nasjonale energi og energimål lenger, men hvert land melder inn det de ønsker å bidra med gjennom disse nasjonale klima- og energiplanene, foreløpig, det som er meldt inn, det er ikke tilstrekkelig for å nå de oppjusterte målene for fornybar energi og energibruk. Så nå har kommisjonen kommet med sine innspill, og landene, altså den gjengen her til høyre, skal levere oppdaterte planer innen nyttår. Spørsmålet er også om høyere energimål betyr at vi kan få høyere klimamål. Det er det ingen automatikk i, og det er ingen, men det foregår en dragkamp om nettopp klimamål i disse dager. Altså både om målet for 2030, men også for målet for 2050. Men i tillegg til denne målkampen, så er det også en diskusjon av klima- og energipolitikken koblet til
andre politikkfelt, altså industripolitikk, budsjettpolitikk, landbrukspolitikk, og ikke minst er det et tydelig fokus på rettferdig omstilling. Og så er det et nytt fokus, men også delte meninger om, nytt fokus altså, på skattlegging og avgifter som verktøy i klimapolitikken i Europa. Det er diskusjoner rundt omkring i Europa og i Brussel nå om skatt på drivstoff i luftfart, i shipping, eventuelt å koble de inn, koble de på kvotesystemet. Det er diskusjoner om energiskatt, om karbontoll. Takk. Og i tillegg til dette her, så er det også økt kritikk fra både parlamentet, Europaparlamentet altså, og miljøbevegelsen og FNs miljøprogram UNEP, økt kritikk til støtte av investeringer i fossil energi, også gassrør. Men tilbake til denne målkampen. Øverst her, så ser dere dagens langsiktige klimamål som EU har for 2030 og 2050. Og så er det spørsmålet om disse skal skjerpes. Og dette er selvfølgelig en diskusjon som er koblet til oppfølging av Parisavtalen. De sitter ganske langt inne å endre 2030-målet. Her er noe av det som diskuteres. Men de som ønsker å øke 2030-målet, de holder presset oppe. Så kommisjonen har jo som sagt lagt til grunn at man uansett lander på 45%. De har ikke gått inn for å aktivt endre målet. De vil heller fokusere på å nå de målene som er satt. Parlamentet går i dag sannsynligvis inn for et kutt på 55%. Og det er også flere medlemsland pluss Norge som ønsker at EUs 2030-mål skal økes til 55%. Så har det vært en diskusjon av EUs 2050-mål, og den har beveget seg ganske mye nå i løpet av året. For omtrent et år siden så la kommisjonen fram en plan med 8 utslippsbaner mot 2050, og anbefalte EU å gå inn for klimaneutralitet. Altså klimaneutralitet, det betyr netto null utslipp av klimagasser, som betyr at EU både må kutte utslippene som de har i dag, og de resterende utslippene som de da fortsatt ikke klarer å kvitte seg med, må kompenseres for via karbonopptak, karbonfangst eller eventuelt klimakvoter. Så gjennom året i år så har dette målet om netto null fått økt støtte i Europa. Jeg nevnte at parlamentet sannsynligvis i dag går inn for netto... Nei, det nevnte jeg ikke. Europaparlamentet går senere i dag trolig inn for, for et netto nullmål i 2050, og at dette ikke skal være avhengig av bruk, avhengig av klimakvoter utenfor EU. Det er altså 25 av EUs 28 medlemsland som ønsker et netto nullmål i 2050, altså klimaneutralitet. Og denne diskusjonen har gått gjennom sommeren og utover høsten. Den har handlet om omstilling, men den har også handlet om hvem som skal betale for denne omstillingen. For de som henger etter i Europa er gjerne også de landene som er fattigere. Så Østeuropa ønsker mer økonomisk drahjelp fra Vesteuropa. Så når vi har en diskusjon i Norge om ute versus hjemme, så kan man kanskje mene at rike land både bør gjøre alt de kan hjemme, og i tillegg hjelpe fattigere land med å kutte, altså kutte ute i tillegg. Så hvis vi får et oppjustert 2050-mål, det er kanskje lettere å få til enn et oppjustert 2030-mål. Hvis vi får dette 2050-målet, kanskje før jul, kanskje etter, så er spørsmålet, betyr det at vi automatisk også får et sterkere 2030-mål? Ja, ikke sikkert. Kommisjonen mener at dagens 2030-mål, altså det som er her oppe, at det er forenlig med et netto null i 2050. Andre mener at, EUs klimamål for 2030 og energimålene bør skjerpes for å være forenlig med netto null i 2050. Så her er det mye diskusjon. Så er det sånn at disse målene vedtas av EUs statsministre og presidenter. Altså, det her er det enstemmighet som gjelder. Alle må med.
Og Polen er et av de større landene som stritter imot. De er særlig skeptiske til å endre på 2030-målet. De har vel omtalt det som en drøm, apropos klimadrøm, som vi hørte om i sted. De er også skeptiske til å endre på 2050-målet. Men Polen er på glid. Men de vil gjerne ha en eller annen form for tilpassning eller økonomisk drahjelp. Så det har vært en klassisk polsk klimastrategi de siste årene om å ikke sette seg på bakbeina og så bli der. Sette seg til bakbeina så lenge til at de kan få en eller annen gjennytelse, og så flytter de på seg. Så, og det har jo funket ganske bra for Polen. Og for så vidt for resten av EU, for da har man klart å bli enige om en felles politikk i stedet for å ikke komme videre. Så et mulig kompromiss som er nevnt nå de siste dagene er at Polen skal kutte utslipp målt mot et annet startår enn det EU har, eller enn det andre EU-land har. Altså startårene i klimapolitikken er jo som kjent 1990 for de overordnede klimamålene, og så er 2005 for innsatsfordelingen og kvotesystemet. Ikke helt tydelig for meg om at Polen får et annet startår enn andre, om det gjelder hvor det gjelder, om det gjelder 2050, eller om det også gjelder 2030. Kanskje lettest å få Polen, til å flytte på seg for 2050-målet, men det kommer nok flere drypp i de neste dagene og ukene rundt dette her. Og det er også noen som har ment at et skjerpet 2030-mål kan være mulig hvis man åpner opp for bruk av internasjonale klimakvoter. Men når det gjelder 2050-målet, så har i hvert fall både kommisjonen og parlamentet sagt veldig tydelig at netto null skal kun skje innenriks, altså ikke bruke klimakvoter for å komme i netto null i 2050. Så det er et sterkt press for økte klimamål fra akkurat nå. Det kommer ovenfra, ikke sant, fra kommisjonen, fra parlamentet, det kommer utenfra, fra FN, det kommer nedenfra, fra miljøbevegelsen, vi har klimastreik, vi har demonstrasjoner. Og kommisjonen ble presset på klima, altså kommisjonspresident Ursula von der Leyen, hun måtte lansere en sånn europeisk Green Deal for å få parlamentets velsignelse. Og klima er også en av de fire strategiske prioriteringene for EUs regjeringsplattform for de neste fem årene. Samtidig så er det også et fokus på industriens konkurranseevne og ivareta den. Det er også en kamp på flere fronter. Ikke bare for økte mål. Jeg nevnte at det er ikke bare målkamp, det er diskusjoner knyttet til budsjettpolitikk, industripolitikk, handelspolitikk, energi, ulikhet og så videre. Så er det også en ganske hektisk kalender fremover. Jeg nevnte at det er viktige voteringer i parlamentet i dag, og så dette er ikke bindende. Det er mer enn ikke bindende resolusjoner og uttrykker hva Europaparlamentet ønsker at EU skal gå inn for. De er litt uenige om de skal kalle det klimakrise eller om de skal bruke et annet begrep. Det er ikke alle som liker krisebegrepet, men de er i hvert fall enige om at de kommer til å gå inn for 55% utslippskutt i 2030 og netto null innenriks i 2030. Og dette støttes av alle de seks største partiene, både fra høyresiden og venstresiden. Så her står parlamentet ganske samlet om at de ønsker en mer ambisiøs klimapolitikk i Europa, både for 2030 og 2050. Og så er det jo internasjonale klimaforhandlinger neste uke, og midt oppi dette her så legger da kommisjonen fram denne Green Deal. Og EUs statsministre, eller presidentene og statsministrene i EUs medlemsland skal også samles. Så det kommer nok til å skje, vi kommer nok til å høre mye om EUs klimapolitikk, forhåpentligvis også i norske aviser, de neste ukene. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Så denne presentasjonen og også den forrige finner dere på nettsida vår hvis noen vil gå og studere detaljene ytterligere. For her var det mye å sette seg inn i, og ikke alltid like lett å skjønne hva som er hva, men takk skal du ha for at du gjorde det så ryddig for oss. Så kan vi bruke det senere.
så er det jo sånn at man når jo aldri klimamålene hvis ikke næringslivet er med og gjør sitt. Næringslivet har egne utslipp som de må kutte, og i tillegg så må jo de bidra da med arbeidsplasser og verdiskaping etter hvert som olja fases ut i Norge. Så de må med. Og Helene Frihammer, du kan komme opp. Du er leder i det som kalles Klimapartner Vestland, og så er du også nasjonal regional regionkoordinator for Klimapartneret. Og du skal innlede om tema hvordan kan næringslivet arbeide systematisk med å kutte egne utslipp og gjennomføre årlig klimaregnskap. Og Klimapartnere, det er Norges største partnerskap for utslippskutt og grønn næringsutvikling. Og man finner det vel nesten i alle fylkene nå? Ja, vi begynner å nærme oss. Jeg kommer straks inn på det litt senere i presentasjonen. Ja. Men poenget er i hvert fall at det man ofte opplever da, det er jo det at næringslivet sier still krav til oss. Og med reguleringer og forutsigbarhet så skal vi levere på kutt. Så henger politikken litt igjen av og til. Det skal vi komme tilbake til, for vi har fire veldig dyktige politikere med som skal få det spørsmålet etterpå. Vær så god. Veldig bra. Nå skal jeg bare skifte presentasjonen her. Skal vi se. Så vi får det til for min egen del også. Ja, utrolig kjekt å få lov til å komme hit og snakke. Og nå har vi jo hørt litt sånn det overordnede perspektivet ovenfra og ned. Og kanskje den rollen vi har er jo på en måte å komme nedenfra og opp. For det som jeg har vært så heldig å få lov til å gjøre nå de siste 5 årene, er å lede, som sagt, Klimapartneret Vestland, som er et nettverk på Vestlandet, men også få lov til å være med og rulle ut denne systematikken nasjonalt. Så vi tar mål av oss på å være Norges viktigste partnerskap for grønn næringsutvikling. Og dette her er mitt største øyeblikk i løpet av høsten. For det at vi vet jo alle at ungdommene står nå på barrikadene og er virkelig gira på å få til klimahandling. Ofte så har jeg stått og holdt sånne presentasjoner foran ungdommer som demonstrerer tidligere selv. Nå var jeg stor fornøyd med å stå og heie på konsernleder i Fjordkraft, Rolf Barmen, som stod og holdt presentasjon, og rektor Dag Rune Olsen for UiB, som holdt sine presentasjoner foran flere tusen unge. Og grunnen til at jeg var så glad for det, er for at da vet jeg at dette her har flyttet seg helt inn i næringslivet. Det er et kjempestort skifte som har skjedd. Det er ikke bare ungdommene, det er også næringslivet som er med ute og demonstrerer og viser at her trengs det handlingskraft. Litt i forkant av valget så lagde vi i Klimapartneret, vi prøvde rett og slett å få oversikt over hvordan er det disse klimamålene nå gjennomsyres ned i Norge. Så det vi prøvde å lage oss var en oversikt over hva er målene ute i byene, og hva er målene i de ulike fylkene. Nå vil jo de nye fylkesgrensene stort sett bli tegnet opp på nytt, men det vi så er at de 5 største byene i Norge virkelig har lagt seg i selen. De har mål om 80% og 100% klimagassreduksjon innen 2030, og de fleste av de 5 byene nå jobber veldig systematisk med dette her, og vi i Klimapartneret jobber hand i hand med disse byene. På fylkesnivå så er det litt mer ymse, og stort sett så ligger det mer på det som de nasjonale indikasjonene har vært. Det vil si fram til valget. For nå skal vi oppdatere dette kartet ganske snarlig ved nyttår. Og det som er gledelig er å se at flere og flere fylker nedefra og opp, altså fra byene og til fylkene, nå setter seg knallhøye ambisjoner. Så Vestland fylke, nye Vestland fylke, har blant annet satt seg mål om nullutslipp innen 2030. Vi er veldig spent på hva det konkret faktisk betyr. Men sånn som jeg leser det, så er det å fjerne alle direkte utslipp, altså det vi snakker om når vi snakker om scope 1 i klimaregnskap. Så det har vi lyst til å være med og levere på. Klimapartnere finnes nå, sånn som Anne sa, i 10 regioner faktisk. Dette kartet er allerede utdatert. Vi representerer raskt veldig mange partnere. Vi begynner å nærme oss 4200 partnere på landsbasis og øker raskt. De partnerne representerer igjen over 100 000 ansatte og 50 000 studenter, så det begynte å bli en formidabel kraft som kommer nedefra og opp. Og alle våre partnere utfordrer vi nå om å bli fossilfri innen 2030. Altså tømme sine direkte utslipp fra transport, energi, prosess
og gass fra egne bygg og egne transportmidler. I tillegg så utfordrer vi alle virksomhetene om å etablere spydspissprosjekt, enten innenfor beste praksis, produkt eller tjenester, og det er vi på god vei til å levere på. Så har vi også med oss noen konsernpartnere som er med å hjelpe oss å rulle ut nasjonalt, og vi har også noen gode samarbeidspartnere som vi jobber tett med på vanlig basis. Og så er det på to områder vi jobber. Den ene biten er å redusere klimagassutslippene så mye som overhodet mulig sammen med våre partnere, samtidig som det andre beinet er å stimulere til grønn nærings- og forretningsutvikling. For vi tror disse to tingene henger veldig tett sammen. Og så baserer vi oss på en metode der vi skal engasjere og motivere og bruke en positiv smitteeffekt. Så det vil si at vi dyrker frem de gode eksemplene og prøver å sørge for at flest mulig følger deg og faktisk drar hverandre og egentlig jager litt opp tempoet på klimaarbeidet. Og det har vist seg å være veldig effektivt. Litt av grunnen til at jeg er veldig stolt av å jobbe med dette her er at det er på ingen måte en prateklubb. For å få lov til å bli klimapartnere, så er jeg nødt til å ha en god del forpliktelser en innfrir. Toppledelsen er nødt til å være tungt forankret i arbeidet og delta på nøkkelarrangement. En må oppgi klimaregnskap årlig til nettverket. Og i tillegg så må en ha en miljøsertifisering innenfor rimelig tid. Og kanskje det aller viktigste er at en innfører systematisk miljøstyring for å oppnå disse målsetningene da om fossilfri virksomhet. Så våre hovedbegrep er jo egentlig at vi må måle utslippene, sette ambisiøse mål, redusere utslippene så mye som overhodet mulig, og der prøver vi å gi våre virksomheter de redskapene og de kontaktene de trenger, både innenfor energi, transport og innkjøp. Og så til slutt, når en har gjort de reduksjonene som en kan, så vurderer en å bruke også markedsmekanismer på de mekanismene som en snakker om i forhold til netto null. Så klimaregnskapet er faktisk en av våre fremste verktøy, både for innovasjon, for utslippsreduksjon og for oppfølging av partnere. Så det ligger som en sånn her ryggrad i hele nettverket. I forhold til resultat så har de partnerne som har vært med lengst, altså dette her startet, et initiativ som startet opp i Agder for 10 år siden, de som har vært med lengst kan vise til resultat med over 50% klimagassreduksjon. Det vi ser sånn så i Vestland som ikke har vært oppe så lenge hos oss, så er vi opptatt av at målsetningene skal bli veldig tydelige, og da ser vi at de aller fleste av våre partnere nå har faktisk satt seg mål om fossilfri virksomhet innen 2030, og jobber veldig systematisk med det. Og 9 er allerede blitt det, og så er det 3 som er relativt nye, som foreløpig må sette sine målsetninger. Og så handler det om, som sagt, å dele disse beste praksiseksemplene. Jeg har lyst til å trekke fram bare et par sånne smakebiter på hva en kan gjøre internt i virksomheter. Litt sånn smått og stort. Dette her er en av de nyeste initiativene som jeg synes er veldig spennende. Det er da NorEngro, som i hele konsernet har valgt å opprette en bærekraftsskole internt. Dette her er selvfølgelig både for å få til utslippsreduksjon, men også for å få til forretningsutvikling, og at alle de ansatte faktisk er bevisst på hvordan en skal nå bærekraftsmålene og klimamålene. En annen virksomhet jeg har lyst til å trekke fram, det er Bilrenovasjonsselskapet vi har på Vestlandet. De satte seg mål om fossilfri transport i Bergen sentrum innen utgangen av 2020. Det kommer de til å innfri i forkant av det, både ved hjelp av et nettsug, bossnettsug i sentrum, som er et ganske svært og internasjonalt prosjekt, samtidig som de nå har elektrifisert sine bossbiler. Og dette her handler om at en satte seg mål, jobbet systematisk, fant ut okay, hvor er utslippene våre, hva søknader er det vi trenger å skrive, og hvordan er det vi må få støtte til å få lagt om disse kjøretøyene. Og så viser det seg også nå at disse her elektriske lastebilene faktisk er billigere å operere etter hvert, så de begynner å bli mer kommersielle.
Dette er en eksempel på en partner fra Rogaland. Det er Velde. Det er jo veldig mye snakk om sirkulær økonomi nå. Jeg synes jo dette her er kanskje det beste eksempelet på sirkulær økonomi i vårt nettverk. Og det handler også om at du kan stiller du krav i dine innkjøp om gjenbruk av asfalt, høy kvalitetsasfalt, så kan du redusere utslippene på innkjøp av asfalt med opp til minst 30%. Så det er et veldig spennende case som vi prøver å hjelpe deg med å fortelle om. Et siste case jeg har lyst til å ta fram er jo dette her med at fritidsbåter og småbåter nå står for større utslipp faktisk enn ferjene. Så nå har vi flere regioner som jobber med å få opp initiativ på fritidsbåter og småbåter og lage sånne her grønne leder der du kan få hurtiglading og for større fritidsbåter. Så det er et veldig spennende prosjekt også, som vi kjører i ulike regioner. Siden vi i Oslo, så har jeg lyst til å ta med det siste eksempelet. Det da fylkesmannen som innførte et begrep, God dag, mann Oslo. På mange måter er dette her et typisk eksempel på et God dag, mann Oslo-møte, der en kommer for å holde en presentasjon på 15 minutter. Men det fylkesmannen sa var at egentlig så skal en prøve å unngå å reise over ens æren for å holde enten korte presentasjoner, eller ved at den er på møte på under 2 timer, for da kan en som regel ta det på videokonferanse. Men jeg håper en setter pris på at jeg faktisk er her også i dag. Siste er, hvorfor er disse her virksomhetene med? Jo, det er fordi de ønsker kunnskap om trusler og mulighetene. De ønsker å ta samfunnsansvar. En ønsker å bruke det offentlige private samarbeidet for å få til klimagassreduksjon og grønn forretningsutvikling. En ser på det som en måte å forbedre bunnlinja, redusere kost, redusere risiko, og til slutt, det vi er på en måte opptatt av, er at vi skal bygge omdømme på dette her, men det må være fordi at den handler konkret. Den skal ikke grønnvaske sine initiativ. Så kommer jeg med en liten ønskeliste, sånn avslutningsvis, fra næringslivet. Skjerp de nasjonale målene kraftig. Gjør det mye tydeligere. Jeg synes det var fantastiske presentasjoner fra dere, men dette her er utrolig vanskelig å oversette til hva skal faktisk næringslivet bidra med. Så vi er nesten blitt en sånn her oversettersinstitusjon for å prøve å fortelle virksomhetene hva er det faktisk som kreves av oss. Så det er, tydelighet er viktig. Vi ønsker oss også mål og apparat for grønn eksport, og rigge virkemiddelapparatet for dette her. Vi kan like så godt ta mål på grønn eksport som bare klimagassreduksjon. Og samtidig så er det nå en del fylke og kommuner som blør fordi de stiller sterke krav i sine innkjøp, og vi betaler merverdiavgifter for noe som egentlig er grønn næringsutvikling for hele landet. Så der er jeg enig med Vestland fylkeskommune. Finn en pris som en kan redusere kosten, omstillingskosten som bidrar til grønn næringsutvikling. Og der har Vestland fylkeskommune sagt minimum 1500 kroner per tonn redusert CO2. Så når vi innkjøper ferie, så bør vi få betalt for i hvert fall den næringsutviklingen som kommer der. Det var det jeg hadde. Jeg håper alle er med, og så vil jeg gjenta det som en av Håndlykken tidligere leder av Zero bruker å si. Der det er utslipp, er det også muligheter. Takk for meg. Tusen takk, Helene. Da skal vi ha opp Åsmund Aukrust, men du må jo ha en mikrofon. Da kan jo kanskje du begynne med denne, og så kan jo da for eksempel Ola, du kan gå bak og få din mikrofon. Så kan politikerne i tur og orden komme seg bak dit og få litt lyd. Så kan du få en mygg. Takk til Helene. Retten og sletten så er det jo sånn nå. Den kan du også ta bort. Det er jo litt sånn nå. Det er 11 år eller 10 år til 2030, så da tenker jeg at det mantra må gjelde at alle monner drar, og alle mann må på dekk. Og det betyr simpelthen at hver lille fnunk av utslipp man kan gjøre, det hjelper. For tallene er store, og det er litt uoversiktlig, men at man i det hele tatt gjennom driften kutter og kutter og kutter, det er sånn det må gjøres. Det er ikke noe quick-fix her, og det synes jeg klimapartnerne er veldig gode på. Og spesielt, gå inn og se hvert år, så legger de ut sitt eget regnskap på hvor mye de har kuttet i egen drift, kan dere se hvor de har kuttet, og hvordan de har gått frem. Så sånn var det.
så er det jo da den politiske delen. Åsmund Aukrust, du sitter jo på Stortinget for Arbeiderpartiet. Ja. Du har drevet på med klimapolitikk i mange år. Og vi er jo litt nøye på det i Klimastiftelsen, at når man har politikere på besøk, så foretrekker vi at de snakker om sin egen politikk. Det er jo alltid premisset her, mer enn å snakke om andre sin politikk, så det er jo premisset her i dag også da. Så når vi da skal spørre hvorfor når vi ikke 2020-målene, hva vil du svare til det? Det er jo et veldig godt spørsmål, fordi at norsk klimapolitikk er jo historien om mål som ikke er nådd. Og Arbeiderpartiet har jo foreslått på Stortinget at vi burde hatt en egen kommisjon som så på nettopp hvorfor ble 2020-målet et havari, på den måten at vi ikke er i nærheten av å nå det. Hvor man kunne fått med næringsaktører, forskere, sivilsamfunn, noen av de skarpeste hodene til å sitte sammen og se på, skal vi gjøre ting på en helt annen måte? Hvorfor er det sånn at vi setter oss mål, og så når vi det ikke, og så blir resultatet enden på vis av bare at vi setter et nytt et? Men for å dra opp, i hvert fall to årsaker som jeg tror at vi, grunnen til at vi ikke har nådd i, er for det første, så har klimaforliket ikke hatt noen veldig høy status i politikken. Det har på en måte vært noe vi har vært enige om, og så har man på en måte bare stolt på at det skal ordne seg. Men det er klart, man burde jo for noen år siden sagt at dette er vi jo ikke i vei for å nå. Da burde klimaministeren komme til Stortinget, redegjort, enten må vi endre målsetningene våre, eller så må vi trappe opp betraktelig. For vi er jo helt i gal retning. Det er jo ikke sånn at vi nå, når det nærmer seg 1. januar 2020, at det er først da vi oppdager at dette her ikke kommer til å gå. Dette burde vi ha, alarmklokkene burde gått på et mye tidligere tidspunkt. De to andre tingene, det er at for det første så er klimaforliket og målsetningene, jeg er helt enig i det som er sagt av forskerne, vi trenger klimapolitikk som folk forstår. Hvis du skal si hva som egentlig er målsetningene for målene 2020, så tror jeg de aller fleste vil falle av. Og hvis du ikke klarer å forklare hva målet er, så er det ikke så rart at du ikke kommer til å nå ditt. Jeg utfordret næringsministeren i Stortinget for et par måneder siden, og så spurte jeg om han kunne si hvordan vi lå an for å nå målene våre i 2020. Og da sa han, 1. Jeg vet ikke hva målene er. 2. Jeg vet ikke hvor vi er hen. Og for tredje så sa han at det er ikke hans jobb, sånn han er næringsminister og ikke klimaminister. Og jeg mener at det er en god, ikke for å henge ut han egentlig, for det er egentlig en god illustrasjon på at vi har gjort noe veldig galt. Det er klart alle som sitter i regjering, alle som sitter på Stortinget, skal ha det øverst i pannebrakken sin. Hvis vi mener det vi sier, at vi faktisk mener at det er det aller viktigste vi skal holde på. Men da sitter jo du på Stortinget, så ja. Det er jo en kjempejobb for deg å følge med på dette, stille krav hvert år. Ja, og stille krav hvert år, og det er jo i Arbeiderpartiet i gang med, for jeg tror at vi trenger å ha mye mer årlige klimabudsjetter, og vi har jo, når vi har lagt frem vårt eget alternative statsbudsjett, også laget et klimabudsjett, for vi mener at det er en måte å måle på, en måte å tenke på, som jeg tror kommer til å være veldig viktig og veldig avgjørende for at vi skal komme i mål for 2030-målene. Ja, og hvor trenger man da ekstra innsats hvis du ser på 2030-målene? Nei, altså, korte svaret på det er jo på de fleste områder. Ja, og litt mer konkret. Jo, så er det noen områder hvor vi ligger bedre an. Bare for å si to områder jeg tror vi ligger bedre an, så er det det vi akkurat hørte nå, at næringslivet er på en måte veldig fremoverlent. Og så ser vi jo heldigvis at det samme skjer i veldig mange kommuner. Veldig mange kommuner har nå satt seg veldig store mål. Der jeg tror vi ligger for dårlig an, og hvor farta virkelig må trappes opp, det er mange områder innen transport, spesielt innenfor de tunge tungtransporten, hvor vi jo ikke er i rute på noen måte. Det gjelder innenfor flytrafikk, hvor vi må trappe opp og tillegg også få mer alternativer til fly, altså både jernbane, men også ha videokonferanser og gjøre andre ting som man kan gjøre i stedet for. Og så er det jo innenfor landbruket, hvor vi ser at vi har fått gjort for lite. Så på de fleste områder så er vi jo ikke rute. Selv på de områdene vi sier er suksess, altså for elbilpolitikken er vi heller ikke rute for å nå målet i 2025. Så på de fleste områder så må vi trappe opp, og det som er det positive er jo at ting går raskere, men vi må bare få til å gå enda raskere. Det som skal skje, må skje enda fortere. Og da gjør vi en tabbe der som vi tror at det kommer til å skje seg selv, fordi at tempo på en måte går raskere og raskere. Da blir det jo politikken sammen med næringslivets jobb og sørger for at dette foregår på enda raskere måten enn det ellers hadde gjort. Jeg må bare spørre deg om akkurat det med næringslivet, for jeg synes, som jeg nevnte i start, jeg opplever stadig vekk at næringslivet sier å stille krav til oss. Ja. Og så er det akkurat som at det stopper i politikken, at det tør man ikke. Og du så jo Jens Ulltveit Moe og Kova ute og sa nå, kom igjen, dropp kvotene, det er som også putte på en slumreknapp, og så kommer det for lite fra politikken til for å få krav, rett og slett. Hvordan kan politikken bistå mer her?
Reguleringer, for eksempel. Ja, i Arbeiderpartiet er veldig for reguleringer, og veldig for krav. Så for vår del skal det ikke skorte oss på. Så jeg synes jo det er kjempeinteressant at næringslivet sier still krav, og allikevel så får man ikke helt til. Jeg mener jo at når næringslivet strekker ut den hånda, så bør politikerne bare ta den med begge hender, og si at dette skal vi være med på. Jeg synes den kronikken Jens Ulltveit Moe hadde var veldig god, og den viser jo nemlig at vi trenger politikere som virkelig viser retning, sier at dette skal vi få til. Vi skal halvere utslippene våre, nå skal folk være med på dette. Og så de som ikke vil være med, de må på en måte presses med, og det blir deres eget problem, fordi at dette er den store jobben vi skal ha, og jeg er veldig for å stille langt flere krav, og jeg tror politikken har mye å lære av næringslivet. For i næringslivet så ser vi at tempo ofte går veldig mye raskere, og vi ser jo politikere som kommer til næringslivet og tror at de på en måte har noe nytt å melde, og så sier næringslivet at det gjør vi allerede. Det vi ønsker oss er at de skal stille krav om dette. Og der mener jeg at politikken må henge med på en helt annen måte enn det vi har gjort i dag. Vi fikk akkurat rede på at regjeringen da vil konvertere kvoter fra EUs kvotesystem, sånn at man på en måte har muligheten til også å kjøpe seg fri da. Hva tenker dere i Arbeiderpartiet om muligheten til å kjøpe seg fri? Ja, det er vi imot. Jeg mener at nasjonale mål, når vi skal ha et nasjonalt mål, så skal det være et nasjonalt mål. Dette kvotesystemet tror jeg to grunner til det. Bare forvirrer og utsetter handling som vi ellers burde gjøre. Og så kunne dette kvotesystemet fungert i for seg godt nok hvis dette var på en måte bare vi slapp å gjøre jobben. Men sannheten er at vi skal jo mot null. Så dette er en jobb vi uansett må gjøre. Det er jo bare å utsette handlinger som vi vet kommer til å skje. Så det er jo bare å gjøre oss mindre konkurransedyktige, og jeg tror det bare forvirrer mer enn det tjener oss. Så jeg har ikke noe tro på at vi bare kan kjøpe og liksom ha i backup, men vi sier vi ikke skal bruke de. Det er klart at hvis de står på en konto som er tilgjengelig, så vil de kunne benyttes. Så denne retorikken om at dette egentlig er bra for klima, det er jeg helt uenig. Jeg mener at det var et feiltrinn. Man burde ikke gjort det, og Arbeiderpartiet kommer til å stemme mot det når vi behandler det i Stortinget. Men da tenker jeg vi kan gjøre det sånn at man treffes her på siste klimafokus før jul hvert år de neste 10 årene. Og så skal man da høre, hva har dere foreslått, og hvordan ligger man an på, både politisk og med selve kuttene da. Ja. Så er det jo sånn, vi må litt over på dette som går på kvotepliktig sektor og ikke kvotepliktig sektor, som er et litt rart skille. Tror du det skille kommer til å bli mindre og mindre etter hvert som man nærmer seg 2030? Både ja og nei. Fordi at jeg tror ikke det kommer til å være, altså jeg tror det fortsatt kommer til å være et skille. Fordi det er forskjellige målsetninger på den måten at for kvotepliktig sektor så er det den store faren for at du bare flytter utslippene til annet sted. Hvis du legger ned fabrikker i Norge, så vil det jo bli fabrikker andre steder i verden. Men hvis man ikke kjører en elbil i Norge, så er det jo sånn at det utslippet popper opp et annet sted. Men det er helt klart at også i kvotepliktig sektor så vil det bli stilt mye større krav. Og det vil også bli mye skarpere forventninger at der må vi kutte. Og vi ser det jo allerede. Jeg forklarer litt, hva tenker du på? Nei, altså bare jeg husker da vi skulle, for et par år siden så hadde vi diskusjon om vi skulle elektrifisere Utsirahøyden, altså Johan Sverdrup. Da ble det møtt med at det var på en måte helt galskap å gjøre av Statoil. Og sa at jeg har ingenting å si for klima. Nå er det da gått 4-5 år. Og nå bruker de det som sin hovedargumentasjon for sin egen produksjon, at dette her er så flott for klima. Vi ser det i hele oljedebatten, så ser vi jo at tempo flytter seg. For et par måneder siden så fikk Arbeiderpartiet masse kjeft av høyresiden for å i det hele tatt snakke om at noen ordninger man kunne se på. Nå har det gått noen måneder, så sier veldig mange høyre akkurat det samme. Så det er klart at vi ser jo der at ting i tempo flytter seg. Og det er helt sikkert på at vi kommer til å se også i hele kvotepliktig sektor. Tilsvarsretten er jo viktig for oss som jobber under redaktøransvaret, og Lene Veske, du skal få rikelig anledning etterpå til å kommentere på dette her. Så var det sånn vi kunne lese i BT denne uka, at vi skal litt over på olje, nemlig, og 2030-målene. Man kunne se at søkertallene til bachelorprogrammet for petroleumsfag er gått såpass ned, og universitetet nå skal legge ned dette bachelorprogrammet da. Der er ingen, altså ungdom søker seg rett og slett ikke lenger til petroleumsfag. Jeg bare nevner det som en inngang til spørsmålet, for hvilke konsekvenser må behovet for å kutte CO2 raskt få for Norges petroleumspolitikk fram mot 2025-2030? Det er jo et veldig godt spørsmål. Jeg tror at vi er på to områder vi vil se det i første omgang. Det første er jo krav til oljenæringen. Miljøkrav til oljenæringen. Jeg snakket om elektrifisering. Jeg tror det kommer til å være et krav som blir stilt i stilt veldig mye forventninger om lave utslipp i oljenæringen. Det andre er at jeg tror vi vil få en mye mer kritisk debatt til åpning av nye områder.
Nå får vi hele debatten om iskanten, som vi jo skal behandles i Stortinget i løpet av våren en gang, eller frem mot sommeren. Jeg er helt sikker på at den debatten kommer til å være mye mer kritisk enn hva oljedebatter har vært tidligere. Så er det klart at det store spørsmålet i oljedebatten er jo hvordan vi skal, Norge skal være det ene landet i verden som har klart det ingen andre land har klart, og skal klare det ingen andre land har klart. Ha en flott historie hvor man har bygd velferd og skapt arbeidsplasser og fått alle inntektene tilbake til, eller mesteparten av inntektene i alle fall, tilbake til fellesskapet. Det er en fantastisk historie, men hvordan vi også da skal komme oss ut av det uten å skape ledighet og større motsetninger mellom folk. Dersom vi klarer det, så klarer vi noe som ingen andre land har klart, og det er klart det, da trengs det både modige politikere og et aktivt næringsliv. Og men dette med utsett er jo ikke noe god ting da. Utsette hva da, tenker du? Nei, bare utsette problemet, utsette ubehaget. Ja, det mener jeg ikke at vi skal gjøre. Eller jeg skjønner, jeg er ikke helt sikker om jeg skjønner. Nei, jeg bare tenker mange ganger at man, når det gjelder oljesektoren, så tenker man at man bare skal vente litt, og så holde på, og så plutselig en dag så må du gjøre mye. Ja, og det er der man ikke må komme. Det er jeg helt enig i. Det er akkurat der vi ikke må komme. For det er klart, da blir det jo et kjempeubehag hvis man over natta opplever at det blir totalt endret, enten at verden har endret seg, eller at markedet har endret seg. Det er klart, det er der man ikke må komme. Og der tror jeg tenker at politikerne må ha en helt ærlig debatt om hva dette betyr. Og det er klart, det er dilemmaer. Men det er, vi må ikke komme i en situasjon at plutselig skrur noen på lyset oss, og opptager man at her er ting ikke sånn som skal være. Så det må vi snakke med oss om. Ja, det var en ting jeg tenkte på som gjelder. Man står jo overfor en veldig stor endring i samfunnet, sånn er det bare. Og det skal skje mye som angår folk sine arbeidsplasser, verdiskaping, og identiteten til veldig mange som er knyttet til arbeidsplassen sin, og verdiskaping i olje og gass og så videre. Så, og da betyr det jo at også partiene må endre seg litt. Partiene må endre sin politikk de neste fram mot 2030, så må jo en del av politikken endres. Mm. Det betyr at mange må slippe ut prøveballonger og internt i partiene og de forskjellige partiene. Går det an å se for seg at partiene kunne være enige med at man skal være litt raus med hverandre de neste 3-4 årene, så ikke arrestere hverandre hver gang noen tenker en høy tanke om dette som må komme? For her vet man jo ikke alle svar, men man vet at man må gjøre mye, og at det kan bli blodbad politisk hvis man på en måte ikke er snill og er litt raus med hverandre, da. Er det ønsketenkning? Jeg synes det er en veldig... Ja, det er mulig det er ønsketenkning, men jeg synes det er en veldig god visjon. Og jeg lover å aldri kritisere noen politikere for å tenke nytt i miljøsaken. Fordi at jeg synes at det er veldig positivt og bra. Det er også, selv om det betyr at man måtte gå bort fra noen standpunkter man tidligere har stått hardt på. For det er klart, alle kommer til å måtte endre posisjoner på mange områder fram mot 2030. Og det bør applauderes, og man bør støtte opp om det. Og så får man heller de som ikke gjør det bli møtt med kritikk og motstand. For det er klart det er, dette kommer til å, politikken kommer til å endre seg veldig. Jeg blir alltid veldig bekymret når noen sier at det på en måte er små endringer som skal til frem mot 2030. Det er store endringer som skal til. Det kommer ikke til å skje av seg selv. Markedet er vår venn, men det er ikke de som kommer til å klare å løse dette her. Markedet har jo, historien om klimapolitikk både i Norge og globalt har vist at markedet kommer ikke til å klare å løse dette. Det er jo politikken som må styre dette frem. Det slår vel også klimarisikoutvalget ettertrykkelig fast. Absolutt, ja. Og det risikoutvalget bør lese seg alle som lurer på hva som skal være det viktigste man skal holde på med i tida fremover, for det er klart det viser jo hvilken risiko hele samfunnet lever der som vi ikke klarer å leve opp til våre både nasjonale og internasjonale mål. Ja, så det er en veldig god lesning, Klimarisikoutvalget. Les den, og så, ja, da blir man klok. Tusen takk skal du ha, takk skal du ha. Og velkommen tilbake. Ja. Da er det Ole André Myhrvold. Da kan du komme opp. Du er jo da stortingsrepresentant for Senterpartiet, og du sitter også i energi- og miljøkomiteen. Ja. Og så er det jo sånn at Senterpartiet skiller seg litt ut fra de andre partiene når det gjelder sin klimapolitikk, for man er jo mer opptatt av hva landbruk og skog og hvilken funksjon det kan ha i det totale klimaregnskapet. Ja, vi satser på tømmer, torsk og timotei i klimapolitikken. Ja, det høres jo ut som en god plan, men hva mener du skiller Senterpartiet sin klimapolitikk fra andre partiers klimapolitikk? Jeg tror ikke, for det første så tror jeg ikke skillingene er så store som noen skal ha det til. Så har det vært noen saker i forhold til drivstoffavgifter og sånne ting, men Senterpartiet er opptatt av at alle skal med i klimapolitikken, og vi er redde for å skape de store geografiske og sosiale skillene rundt i landet. Derfor har vi valgt å holde drivstoffavgiftene på et visst nivå. Vi mener at det må kompenseres på andre felt. Og så er det sånn at vi også er mer opptatt av, kanskje litt mer opptatt av de biologiske prosessene kontra det fossile. Vi må ha et skille der i forhold til hvordan vi løser det. Du må forklare dette. Jo, men det er klart at for eksempel skauen da,
Der jo FNs rapport helt klar. Vi må bruke skaven fordi vi trenger såpass mye bioenergi i fremtiden. Og en rapport fra Miljødirektoratet og Landbruksdirektoratet og NIBIO fra 2013 sa jo at Norge har et potensial her ved å plante rundt 1 million dekar, sier ikke at vi skal plante så mye, men som fram mot 2100 har et potensial i seg til å lagre 75 millioner tonn CO2. Så vi trenger en tiltaksplan hvor vi bruker skaven som klimatiltak. Så det er på en måte der Senterpartiet er ganske klare, og hvor vi synes regjeringen ikke har følt opp etter de prøveprosjektene som ble gjennomført for noen år siden. Men dette er jo et eget tema nesten for en hel samling, så det kan vi komme tilbake til. Men vi må tilbake til dette med transport. For når du ser på transport, så det var kanskje der folk tenker at de lavthengende fruktene er når det gjelder å kutte utslipp. Og når man da tenker at partiet ditt ikke vil være med på å også øke avgiften på det man skal ha mindre av, altså man vil jo fase ut fossil energi etter hvert, og da vil ikke dere øke avgiften på det. Hvordan henger dette sammen? Nei, men vi står jo bak den politikken som har vært overfor for eksempel de bruksfordelene og kjøpsfordelene som har vært på nullutslippsbiler og som har vært en suksess. Og så vil det bli en debatt fremover om vi skal fortsette å beholde bruksfordelene når det blir såpass mange av dem. Men hvordan vil dere komme nærmere null i transport? Ja, for eksempel så har vi nå satt av 1 milliard kroner til et CO2-fond for næringstransporten, for vi mener at det er en lavthengende frukt, og nok en gang så er det regjeringen som ikke følger opp næringslivets ønsker og behov. De har ikke nok laget en støtteordning via Enova. Den er nok mer slagkraftig overfor små varebiler og det segmentet, men ikke for tungtransporten, kystrutetrafikken og så videre. Så det mener vi vil være et kjempegrep som kan kutte, gi store utslippskutt ganske raskt hvis vi får på plass et sånt. Vi kan komme tilbake til det også. Bygg, anlegg, landbruk, avfall. Hvordan skal man gripe dette an fram mot 2030? Det må gjøres mye alle disse. Ja, vi må stille flere krav. Det er vi helt enige om. Åsmund sa det. Det er bra. Stille flere krav. Flere krav til næringslivet, og det er det. Den tilbakemeldingen vi også får, og så har vi gjorde det på hurtigrutanbudet for eksempel, veldig klart tidspunkt, og næringslivet leverer jo, ikke sant? Vi har gjort det på ferger, og det leveres rundt omkring, og den type krav må vi også stille på de andre sektorene, det er ingen tvil om. Når det gjelder regjeringens mål i Granavolden-plattformen, så slår den fast at utslippene skal kuttes her hjemme i Norge med 45% innen 2030 i forhold til 2005. Og for næringslivets skyld, ikke vann ut Norges klimamål med utslippskvoter. Det var det jeg var inne på i sted, som Jens Ulltveit Moe sa. Hva mener dere i Senterpartiet om at regjeringen har tyr til løsninger med å kjøpe seg fri? Ja, nå får vi se om de har jo laget seg en reservekvote, så får vi se da om de skal bruke den. Ja, men hvordan kommer de til å følge opp dette i Stortinget? Ja, målet er jo nå de nasjonale målene med nasjonale kutt. Og så har Senterpartiet sagt at vi har vært positive til et kvotesystem, men jeg tror at det er veldig forvirrende. Og det var sånn at nå har vi hatt dette. Det ble jo funnet opp i 2009 og har vel fungert siden 2012. Og det man så var jo at næringslivet sto klare i 2012, og så ble det en bråstopp fordi at systemet ble så forvirrende. Så derfor må vi på en måte følge opp nå med de klare kravene, sånn at vi får gjennomført kutta nasjonalt, sånn at vi ikke har behov. Og dere kommer til å trykke på det Stortinget om at dette skal være reelle kutt. Vi kommer til å jobbe for flere krav. Det skal være reelle kutt. Og så er det dette med konsesjonsordninger, kan man jo også ta i bruk her når det gjelder å stille krav til kutt? Det kan man også gjøre. Ja. Men klare krav, det er på alle sektorer. Og så ser vi det at landbruket for eksempel, som nå har inngått en klimaavtale, potensielt, eller intensjon om 5 millioner tonn kutt. Jeg vil skryte litt av landbruket også, fordi at norsk landbruk står egentlig i en ganske god særstilling. De har brukt de ressursene dette landet har. Mye grasressurser, hvor vi har gjort gras til mat, og siden 1929 så har man altså avlet systematisk, man har fått opp forsøksordninger, og vi har i dag kanskje den mest klimavennlige matproduksjonen som er i verden hvis du ser på kjøttproduksjon. Og vi er livredd for at du skal lage karbonlekkasje ved å på en måte legge for store avgifter på den type produksjon og få import av mye mindre klimavennlig kjøttproduksjon, for eksempel fra Argentina. Men det man kunne ha tenkt der, da, er jo at man satte større krav når det gjelder fôret. Da. Hvis du ser i landbruket, så er det import av soja fra Brasil. Det er jo ikke noe sånn vinnertriks. Nei, og da jeg sier det, vi må satse på timotegn. Ja, nettopp. Ja, men dette krever jo politikk, faktisk. Det krever politikk. Ja, det er en debatt vi tar. Ja, vi tar helst veldig lenge før 2030, da. Ja.
Så er det sånn at i Norge så har man et veldig investeringsvennlig oljeskatteregime, og det har vært et bra oljeskatteregime. Det ble vedtatt, har blitt vedtatt litt over langen, og siste gang var det vel i 2004 da man vedtok denne leterefusjonsordningen. Så er det jo sånn at nå skal man inn i en annen fase, der man skal ikke nødvendigvis bygge ned kjapt, men man skal fase ut olje og gass. Og hvordan kan oljepolitikken rigges de neste 5-10 årene, sånn at det bidrar til å gjøre dette landet mindre petroleumsavhengig, og sånn at man legger vekt på å få på plass andre næringer som er i tråd med Paris-målene. Ja, hva kan man gjøre der? Dette er et vanskelig og veldig stort tema. Vi har fått på plass noen fondsordninger for næringslivet, som vil være viktig for å stimulere, men vi er nødt til å ha med oss den kompetansen, den teknologien og den kapitalen som oljebransjen representerer når vi nå skal bygge bru inn i en ny fremtid og over i en fornybar industri og nye arbeidsplasser. Og det vil kunne være et grønt investeringsfond, for eksempel, som bør opprettes. Det har vi foreslått i vårt alternative statsbudsjett. For nettopp å stimulere på den siden. Jeg tror satsing på offshore havvind vil være en del av en sånn pilar for ei bru, hvor vi bruker teknologien, hvor vi bruker kapitalen og kompetansen som oljebransjen sitter på, til å ta en lead i markedet. Nå så jeg, hørte jeg jo Høyre var ute i dag tidlig, og sa at nå ville de også bruke penger på det. Det tror jeg er bra. Og så har vi CCS, som vi også er nødt til å komme i land med. Industriell fangst og lagring. Her sitter olje- og petroleumsbransjen på kompetanse og muligheter, og det vil også være en bru over i det nye. Enig, men så snakker vi i dag om det, at man legger til rette med lover og regler som gjør at man investerer mer i olje enn det man kanskje bør. Oljeskatteregime er et regime som gjør at man, at risikoen ligger hos staten. Kan man være med på å diskutere dette fremover, frem mot 2025? Jeg vet at det er vanskelig, men vil det ikke være rart hvis man ikke var med på det, sånn som verden er skrudd sammen nå? Jo, diskusjoner rundt hvordan vi skal innrette skattesystemet for petroleumsbransjen må vi alltid ta, men fra Senterpartiets side så har vi sagt at bransjen også trenger forutsigbarhet for å bevare nettopp den kompetansen som er der, og sånn at vi kan bruke den kapitalen som skapes der på å fornye Norge. Mm, ja, bransjen trenger forutsigbarhet, men verden er ikke lenger forutsigbar, men dette kan vi også komme tilbake til. Så er det dette vi snakker om i stad. Det er 2 år til neste stortingsvalg. Hvordan kan dere toppolitikere bruke den tida til å skape større forståelse for at det må komme endring? Og hvordan kan dere klare å rigge debatten om klimapolitikken dere imellom på en konstruktiv måte som er... Ja, vi må i hvert fall snakke så folk skjønner. Og jeg tror at de presentasjonene vi hadde før i dag, de illustrerer jo hvor teknisk det her er. Og når det folk opplever er på en måte økte avgifter på ting de bruker i sin hverdag og en trangere økonomi, så blir det vanskelig. Derfor må vi være med på å rett og slett gjøre dette mer, hva skal man si, lesbart for folk flest. Vi ser jo at mange av oss også har problemer med å henge på det tekniske til tider. Og det tror jeg kanskje er det viktigste. Fordi at alle, ikke alle, men 95% av stortingspolitikerne er enige om at klimakrisa er menneskeskapt, og at vi må ta tak i den. Og da må vi ta ledelse på det, og så må vi tåle å ta en diskusjon, men jeg tror at vi alle har en oppgave i å være pedagogiske i fremstillingen, i mye større grad enn det vi har klart å være til nå. Det synes jeg var en veldig god sluttappell, så takk skal du ha, og velkommen tilbake. Takk. Da kan vi bare gå rett løs på deg, Lene Westgaard-Halle. Du sitter jo da på Stortinget for Høyre, og det er ingen tvil om at Norge må kutte store utslipp også fram mot 2030, og hvor tenker du at man er godt i gang? Nei, altså, det vi er best i gang på, som vi alltid glemmer, det er jo fornybar energiproduksjon, altså der er vi jo kjempegodt i gang, er veldig flinke, og så snakker vi veldig lite om det, for vi tar det som en selvfølge, for det har vært sånn i mange år. Så det skal vi stolte av, det er bra, og så er det fint at vi vil videre, vi har gått i gang på transporten, vi gjør jo noe med elbilpolitikken som egentlig er ganske revolusjonerende i verdenssammenheng, og isolert sett så er det jo ikke liksom utslippene i Norge som er det store, men det er jo den teknologiutviklingen og det pushet som vi har bidratt til, som er veldig bra. Så begynner det å skje ganske mye bra på grønn transport ellers også. Altså det skjer en del på skipsfart, det skjer en del på ferger, elferger. Husker da jeg jobbet et annet sted på Stortinget da vi holdt på med å få i gang første elferger, og det var jo helt revolusjonerende. Og i dag så begynner det å bli sånn, ja,
elferger er liksom ikke noe stort og nytt, men det er ikke så veldig mange år siden Ampere satt i gang da. Men så har du hurtigbåtene og kysttransporten og så alt det andre. Jeg var på et sånt seminar eller rundbordskonferanse med 30 ledere fra maritim næring nå denne uka her. Og dette med reguleringer kom stadig opp fra de selv. Og det tenker jeg er noe der med å gripe fatt i, at man kan stille strengere krav. Men det er litt vanskelig av og til. Jeg synes jo vi bør gjøre det. Kanskje særlig på skipsfart, men også, altså jeg kommer fra et fylke som har én ferie, så det er kanskje ikke liksom det stedet med mest trøkk. Det er da Vestfold, Norges minste ferie. Men jeg ser jo på alt på maritim sektor så skjer det veldig mye, og jeg opplever jo at bransjen selv er ganske offensiv, altså mye mer enn bare for 5 år siden, så jeg opplever det som positivt. Og så skjer det jo en del nå på veldig gryne, men på havvind, som jeg synes er spennende. Bare de siste par årene nå så har det endret seg ganske mye, den diskusjonen rundt havvind, og jeg tror det er en mye større forståelse for at havvind kan være en sånn, altså ingenting er jo den nye olja, vi snakker om hva som skal være den nye olja hele tiden. Det er kanskje også lurt å realitetsorientere folk, ja, at det kommer ikke noen ny olje. Nei, det gjør ikke det. Men vi kan bruke veldig mye av den kompetansen som er i norsk offshore-sektor på for eksempel havvind, da. Så det er jo et push der som er veldig annerledes enn det det har vært tidligere, som jeg opplever som veldig positivt. Så er det jo sånn dette med kvotepliktig og ikke kvotepliktig sektor. Man skiller de så mye av, men jeg tenker frem mot 2030, så man skal jo kutte utslipp. Uansett om det er kvotepliktig sektor og ikke kvotepliktig sektor, de må ned. Så kan man etter hvert se for seg at man snakker litt mindre om de... Ja. Skiller de av litt mindre? Jeg vil innrømme, og det er jo sånn, det er ikke så mange her, så jeg kan innrømme det litt sånn bare innenfor disse 4 veggene, men sånn som det har hørt på et par av disse innledningene, altså jeg jobber med klimapolitikk hver dag, har gjort det ganske mange år nå, og det var et par av de tingene der som var sånn, og det er litt sånn utfordrende i klimapolitikken da, det blir veldig teknisk, og det blir veldig sånn faglig utfordrende, så jeg tror at vi sliter veldig med å skape et engasjement når vi snakker om kvotepliktig sektor, ikke kvotepliktig sektor. Altså jeg tror hvis vi hadde gjort en undersøkelse på Stortinget hva som er i kvotepliktig og ikke kvotepliktig sektor, så er jeg ikke helt sikker på om vi hadde blitt så fornøyd med oversikten i salen der. Da tenker jeg at dette klimapartneropplegget da, for eksempel, der man ser at ja, man har så stor utslipp, man skal ned dit og ned dit og ned dit, kan man ikke drive på litt mer sånn i politikken? Jo, jeg snakker minst mulig om kvoter, så jeg snakker bare om det når jeg blir spurt om det. Men jeg tror veldig på det, at vi må slutte å skille, og så er det jo litt sånn, så vi politikere, vi blir jo ikke målt på om vi gjør dette innenfor eller utenfor en eller annen kvote, eller om det er i den eller den sektoren, vi blir målt på om vi klarer å kutte utslipp. En utfordring er jo at vi blir veldig ofte målt på hva vi klarer å få til i Norge, og det er viktig, og det er det media fokuserer på utelukkende, men vi har jo et mye større potensial internasjonalt, altså det er jo internasjonalt vi virkelig kan bidra. Ja, men det må du forklare litt nærmere. Nei, altså det er jo, Norge er jo et lite land, man skal ikke liksom bagatellisere vår innsats, altså vi har tjent oss styrtrike på olje, så vi har et ansvar som er mye større enn det veldig mange andre land har. Og hva bør det omsettes i? Jeg mener jo det bør omsettes i både å kutte hjemme og ute, men jeg opplever det som ganske utfordrende at når vi satser hardt på å kutte ute, så er det liksom null anerkjennelse for det. Det er sånn, ja, ja, det er fint, men det betyr ikke noe, for du må bare kutte i Norge. Og selvfølgelig skal vi kutte i Norge, og det må vi gjøre også i mye større grad, men den litt sånn bagatelliseringen av innsatsen vi gjør internasjonalt, synes jeg er litt synd da, for der gjør vi mye, og kan vi få til mye mer. Så er det dette vi blir nødt til å inn på petroleum, for det kommer til å bli et vanvittig tema de neste 5 årene. Så hva gjør man der med diskusjonen, ikke minst? Altså dere politikere, hvordan kan dere rigge den diskusjonen som gjør at man tør også utfordre oljenæringen, tør å si at dette er en næring som er på hell? Sånn er det bare. Og hvordan skal man ta den diskusjonen politisk uten at man arresterer hverandre hver gang noen sier, kanskje man skal se litt på friinntekten, kanskje man skal se litt på leterefusjonordningen? Da styrter politikerne til å arrestere hverandre. Hvordan kan dere liksom... rygge dette på en konstruktiv måte da? Jeg har jo løftet det et par ganger. Både oljeskatteregime og vern og litt sånn forskjellige ting. Og det blir jo litt livlig debatt da. Altså jeg tror jeg får aldri så mye trøkk i mailboksen min som når jeg kritiserer. Jeg er litt sånn inne på å kritisere oljenæringen. Men jeg tror vi må ta den debatten. Og jeg tror kanskje vi i Høyre og Arbeiderpartiet bør være litt ekstra ydmyke når vi diskuterer det, for det er litt sånn, jeg ser det sånn, vi er jo noen enkeltelementer i disse store partiene som har dratt opp noen diskusjoner, og så slår vi hverandre ihjel i Høyre og Arbeiderpartiet, og jeg mener vi må slutte med det. Vi må heller heie frem de som faktisk kommer med forslag, og de som faktisk løfter noen litt sånne vanskelige temaer, da, og kanskje se litt sånn på tvers av partiene. Det er kanskje en veldig naiv drøm, men jeg håper... Men dette skrev min kollega Anders Bjartnes, han skrev i en bok om det grønne
regjeringsskiftet i 2015, som handler om akkurat det. Kanskje Arbeiderpartiet og Høyre burde sette seg rundt samme bord. Ja. Gjerne et lukka rom, og så bli enige om liksom, hvordan man går videre her. Ja. Det blir jo ikke så mye greie på det. Ja, altså, jeg opplever jo at vi, altså, i energi- og miljøkomiteen, så tror jeg nok veldig mange er overrasket over den gode dialogen vi har, og hvor offensive vi er der. Så der snakker vi veldig, veldig godt sammen på tvers av absolutt alle partier som sitter der, og jeg opplever det så mye mer positivt enn jeg trodde da. Da jeg kom inn på Stortinget, så tenkte jeg at det ville være mye steilere fronter, men det opplever jeg ikke at det er, så jeg tror det kommer. Og jeg tror også at partiene kommer til å dra i riktig retning, men jeg føler vel at vi i Høyre og Arbeiderpartiet har på en måte et ekstra ansvar, da. Altså var inne på det der med store styringspartier og sånn, og det er jo ikke noe hemmelighet at vi har vært i to store grå, og det er på en måte vi som er nødt til å flytte oss. Litt brune sånn med tanke på oljepolitikk. Brun er en farge jeg ble brukt, men... Ikke politisk, kanskje? Det var litt feil. Grå, i hvert fall. Ja. Ja. Nei, altså, jeg har jo foreslått at vi bør se på oljeskatteregime og innretningen, men det handler for min del egentlig ikke så mye om klimapolitikk. Det handler mer om økonomisk bærekraft i fremtiden. Fordi vi har en sånn, eller ikke vi, men noen i enkelte bransjer har en illusjon om at olje kommer til å vare trent inn i evig tid. Det gjør den jo ikke. Jeg tror jo det kommer til å ta slutt veldig mye tidligere enn norsk olje og gass tror, for eksempel. Og da tror jeg vi må være økonomisk rustet for den overgangen da, og det er vi ikke ved at vi bare lukker øya og nekter å forholde oss til det. Altså jeg skjønner at det er tøft å ta i det, og jeg skjønner at oljebransjen synes det er skummelt, men dette handler jo egentlig om å rigge oss for den endringen som kommer da, enten vi vil eller ikke. Det kan bli veldig dyrt å vente med dette også. Ja, det minner meg litt om mannen min av til når han skal kjøpe julegaver, da han ventet til sitt minutt. Da får han noe fint. Det er veldig bra, for det er veldig dyrt. Ja. Det er kjempedyrt, sånn at sånn kan man jo ikke ha det når man snakker om en nasjonal økonomi. Nei. Du er hjertelig velkommen tilbake. Tusen takk skal du ha. Da skal vi ha opp Arild Hermstad fra Miljøpartiet De Grønne. Du er jo altså nasjonal talsperson i Miljøpartiet De Grønne, og hva skal til, mener du, for at, bare for å si det, vi begynte 3 minutter forsinket, som jeg ikke er ferdig før 3 over 10, da vet dere det. Hva skal til for å nå klimamålene i 2030, og hvor er det viktigst å begynne? Nei, det viktigste er at vi slutter å snakke og begynner å handle mer. Det er det aller viktigste. Og så tror jeg at det hadde vært fint om vi nå begynte å planlegge for den fremtiden som vi ønsker oss, og ikke den fremtiden som vi frykter mest. Og det betyr at det er jo en elefant i rommet som du for så vidt har snakket litt om, men det handler jo også om oljeindustrien. Hva skal vi gjøre med den? Det er den som har økt sine utslipp desidert mest frem til nå. Og hvis de får lov å fortsette, så kommer ikke vi til å klare 2030-målet. Det må du utdype litt grann. Hva? Har du tall på dette her? Hvis utslippsveksten i oljesektoren får lov til å fortsette videre. Og du kan jo egentlig si at hele diskusjonen om kvotekjøp har jo i stor grad handlet om hvordan skal vi unngå å måtte gjøre reguleringer og begrensninger på oljenæringen. Fordi den har fått lov å øke sine utslipp såpass mye. Og den er vanskelig, for den gir altså store inntekter som er vanskelig å si nei til. Men i utgangspunktet så tror jeg at vi må faktisk begynne å se for oss hvordan også den sektoren skal kutte sine utslipp hvis vi skal nå våre klimamål. Mm. Hva er det viktigste hvis du ser for deg 1 til 2 år frem i tid? Hvis man skal rigge en god fremdrift på det og så nå 2030-målene, hva er det viktigste å gjøre da? Det som er veldig dumt er jo at forskerne forteller oss at det som virkelig nytter, det er å sette opp avgiftene. Så gulrottiltak er fint, og der er vi jo, det er lett å være enige på tvers av partigrensene om at det er mye vi kan gjøre på maritim og på mange områder, men vi må altså gjøre det dyrere å slippe ut CO2. Alle vet hvor vanskelig det er å få til, men jeg tror at det, vi er nødt til å tørre å ha en sånn diskusjon om hvordan skal et skattesystem se ut, altså et avgiftssystem, hvor vi faktisk priser klimagassene så mye at det får folk til å endre adferd, ikke at det... Foreløpig så har vi fått til sånne små endringer som gjør at statsbudsjettet blir litt feitere. Men vi har ikke fått til noen avgiftsendringer som egentlig betyr at vi får ned utslippene dramatisk eller drastisk så fort som vi trenger. Mm. Hvordan tror du folk i Norge kommer til å merke i 2021, 22, 23, 24 at man nærmer seg 2030? Hvordan vil de endringene som fører til utslippsreduksjoner da påvirke oss, innbyggerne her? Jeg tror det kan bli en bedre verden, og at folk ikke trenger å få det verre av at vi begynner å løse et problem. Og hvis vi går tilbake 4 år og ser hva vi gjorde i Oslo, når vi begynte å snakke om at vi ville ha et bilfritt sentrum, så var det jo enorm mobilisering av motkreftene. Folk syntes dette var helt grusomt og var veldig imot. Men nå ser vi jo at flere og flere støtter opp under den politikken. En stor del av befolkningen syns at det vi gjør i Oslo er bra. Det er bra for de som bor der, det er bra for luften.
Det kunne vært bra for gåingen til og med, hvis det ikke hadde vært for ditt elsparkesykle, som jo har kommet inn fra sidelinjen. Men poenget er at dette blir jo ikke noe dårligere samfunn for folk flest. Det gjør at vi kommer til å sannsynligvis få bedre helse, vi kan spise bedre, vi kan reise på en mer bærekraftig måte. Og vi må kanskje vi også må gi avkall på noen av disse helgeturene våre og den type ting. Hva tenker du på da, at man skal være færre turer til London for å handle julegaver? Ja. Der er jo til og med Senterpartiet enige om at vi kan sette opp avgiftene på utenlandsreiser for fly, så da burde vi jo klare å få det til. Så er det jo sånn, FNs bærekraftsmål, de er jo veldig gode, og det siste bærekraftsmålet handler om samarbeid, at det er helt nødvendig å samarbeide for å komme i mål med utslippene. Her snakker man da globalt samarbeid, men jeg tenker at dette gjelder også på lokalt og regionalt og nasjonalt nivå. Hvordan kan dere partier, man opplever jo ofte at det er litt krig når det kommer til klimaspørsmålet, og for folk flest på grasrota så er ikke det så fruktbart, men hvordan kan dere bidra til at det blir mindre krig og mer, hva skal jeg si, dialog rundt dette med klimaspørsmålet, sånn at man kan bli enige? Altså, svaret for MDG ville jo vært at vi lot være å foreslå de tingene vi mente skulle til. Nei, det kan det jo. Da ville vi fått mye mindre motstand. Altså, hvis du leser Dagbladet i dag, så har den nye lederen i Senterungdommen sagt at han blir forbannet av å høre om MDG, og mener at vi må legge vekk den distriktsfientlige dritten som vi står for. Og da tenker jeg sånn, hvis jeg skal bidra til mindre konflikt, så må jeg jo la være å foreslå tiltak som også kan gå utover distriktene. Så det er jo, men litt sånn spøk til siden. Jeg tror jo at hvis vi skal tenke samarbeid i bærekraftsmålet, så er jo næringslivspartnerskap ekstremt viktig. Der gjør jo Oslo også, og flere andre kommuner, har skapt en plattform, et samarbeidsarena med næringslivet, som er en av de tingene som ofte lokale myndigheter kan egentlig gjøre bedre enn næringsdepartementet klarer, for å si det sånn. Folk også forventer jo at næringslivet skal gjøre mer, så der tror jeg det er veldig mye å gå på når det gjelder samarbeid. Når det gjelder politikk, så mener jeg at det vi må ta inn over oss er at ungdommen, de er faktisk ganske sinte. De demonstrerer fordi at de vil ha en fremtid. Globalt så ser vi jo millioner av mennesker som demonstrerer. Og late som om dette her er noe som vi skal klare å få til med at alle partiene setter seg sammen og blir enige om politiske tiltak. Det er jo ikke sånn politikk skapes. Altså, de politiske partiene må skaffe seg flertall for å få gjennom den politikken som er nødvendig, hvis det er nok politisk vilje til å gjøre det. Og jeg kan love det kommer til å være politiske motstandere på Stortinget som ikke vil gjøre klimatiltak så fort som det som er nødvendig. Det har vi sett til nå, og med det tempoet som kreves i årene fremover, så er det garantert at det kommer til å skje, og så videre. Vi må også litt inn på oljepolitikk. Det hadde jo vært en fordel om man kunne få til endringene, altså utslippskutt, endringer i næringsvirksomheten, uten at enkeltregioner og enkeltpersoner bærer så stor byrde. Er det mulig å se for seg? Vi må jo jobbe for å få det til. Men det er veldig mange oljeavhengige kystsamfunn i Norge. I min region, på Vestlandet, Florø, altså alle disse basisstasjonene, der er det veldig mange mennesker som er avhengige av både å ha en jobb å gå til, men kommunen er avhengig av inntektene fra sektoren. Og late som om det liksom kan gå helt smertefritt, det har jeg ikke noe tro på. Men jeg mener samtidig at vi må gjøre sånn som CICERO-forskeren sa, at vi må se på dette som et nasjonalt omstillingsforetak, eller en mulighet. Altså, der det er utslipp, er det muligheter. Oljeindustrien har enorme muligheter, for å si det sånn. Og det betyr at hvis vi skal gjøre dette til en sak om nasjonal omstilling, ja, så må vi også omstille oljesektoren og begynne å skape den fremtiden vi trenger og den vi drømmer om. Og da må vi ha en god plan for hvordan vi skal fase ut oljen. Gjerne en oljekommisjon med bredt sammensatte folk som er med på å finne ut hvordan vi skal få det til, hvordan vi skal skape de nye jobbene, hvordan vi skal sørge for at lokalsamfunnene ikke bryter sammen i en omstillingsprosess. Hvordan ser du for deg den diskusjonen vi har hatt i dag? Hvordan vil den se ut om 2-3 år? Vil man ha kommet til et stykke i felles forståelse og i kutt? Og ja, det tror jeg jo virkelig. Altså, men virkeligheten overgår jo av og til fantasien når det gjelder hvilke utfordringer vi står overfor. Og det er jo på en måte grunnen til at jeg ble politiker var jo fordi at jeg hadde vært på utsiden og sett at det går veldig sakte. Politikken henger etter. Politikken er en bremsekloss for omstilling. Og det er jo min
ambisjon er jo at politikerne skal slutte å være den bremseklossen og begynne å få den omstillingen til å skje så raskt som mulig, sånn at vi ikke blir overrasket over begivenhetene og må ty til veldig dårlige, og det blir litt sånn julepresangene til din mann da. Det blir jo ikke noen gode julepresanger når du handler i hast. Jo, de blir veldig dyre. De blir veldig dyre. Det var poenget. De blir dyre når de kjøpes på julaften. Det er akkurat det samme med klimautslippet nå. De blir dyrere og dyrere jo lenger du venter. Ja, nettopp. Det var det som var poenget. Da fikk du det fram. Det er veldig greit. Dere er velkommen igjen alle fire om et år til en oppsummering for å se hva dere har gjort alle sammen og bidratt med av forslag og diskusjoner i egne partier og i offentligheten. Så da har vi en avtale om at dere kommer igjen omtrent samme tidspunkt neste år. Takk skal du ha, Arild Hermstad. Da skal vi ha opp redaktørene. Siste post på programmet, det er simpelthen Irene Halvorsen. Du er sjefredaktør i Nasjonen. Og så er det Geir Ramlefjell, du er da politisk redaktør i Dagbladet. Da begynner jeg med dere. Når dere ser på dette, jeg kan begynne med deg, Geir. Dette enorme arbeidet som står foran oss, det er jo ikke noe tvil om det. Frem til 2030, det er 10 år, det går kjempefort. Så frem til 2030 så skal man gjøre veldig mye. Hvor tror du det blir enklest å finne noe felles grunn hos de partiene her? Ja, det er... I hvert fall, hvis vi skal ta på rødgrønn side, så er det jo det interessante som skjedde i våres, var jo det dokumentet som de la frem om en felles retningsgivende næringspolitikk. Det var spennende, for det viser... Det var Miljøpartiet De Grønne, SV, SP og Arbeiderpartiet. Yes, ja. Rødt fikk ikke være med. Nei. De har sikkert veldig lyst til å være med, men de ville sikkert ha enda mer retningsgivende, så det var vel det som var grunnen til at de ble holdt utenfor, og kanskje også sånne taktiske grunner av de andre partiene. Men det viser jo at innenfor det området, når det gjelder å peke ut en retning for hvordan næringspolitikken skal bidra til å omforme samfunnet, der har man en felles forståelse, i hvert fall på den siden av politikken. Så var jo den ganske rund i formuleringene, og den må jo detaljeres mer, men det er interessant. Og så har du da det som er mer vrient, det er jo avgiftspolitikken som har dukket opp som en stadig større konfliktakse i norsk politikk, hvor da særlig Senterpartiet på en måte bryter ut av feltet i venstresiden i politikken, og har trukket fram det som eller bruker det veldig aktivt i den politiske debatten, først og fremst som angrep på den sittende regjeringen, egentlig, men så går det da samtidig på kollisjonskurs med de som da eventuelt de skal ha enten regjeringssamarbeid med, eller er avhengig av støtte fra for å danne ny regjering etter 2021. Og det tror jeg er liksom... Det er noe av det som blir vanskeligst nå de neste årene, fordi det er også noe av det som er mest sånn følsomt overfor velgerne, altså sånn næringspolitikk og sånn, det er veldig få som følger så nøye med på det, men... Det er ikke like folkelig. Nei, og så avgiftspolitikken, der tror jeg det... Og så er det oljepolitikken, der er litt mer åpent. Der har det jo vært sånn at... det har bølget sånn fra fellesforbundet som sier at Espen Barth Eide er ingenting og kommer med og kaller MDG for Nikkersparti, uten at det var helt klart hva det betydde, til at Jørn Eggum liksom sitter i møte sammen med Espen Barth Eide, og nå er alt fint og pent og bra, og så sier MDG at utfasing eller stopp innen så mange år er ikke liksom hovedkrav, så der møtes man igjen. Nå tok jeg liksom venstresiden av politikken, siden det er sånn det ser ut. Litt grann også om den andre siden av politikken. Ja, det som er interessant der er jo det blir veldig spennende å se hvordan Klimakur 2030 blir sen ut. Altså, det er snakk om 15. desember, men jeg synes at Rotevatn sa på radioen her om dagen at det skal vi legge fram for Stortinget våren, så jeg vet ikke om det kommer nå før jul, det blir spennende å se. Men der er vi jo også litt sånn tilbake til den diskusjonen rundt Elvestuen sitt utspill før sommeren, som for øvrig var i Dagbladet, for å reklamere for det, siden jeg kommer derfra, om at det skal være 90-95% kutt innen 2050. Det synes jeg var et veldig godt tiltak, eller veldig godt initiativ, for det er jo med på å klargjøre
målet, klargjøre liksom framtidsvisjonen som vi har diskutert her i dag også, sånn, det er så vanskelig å diskutere kvotepliktig, ikke kvotepliktig sektor. Hvis vi sier at landet vårt ikke skal ha utslipp av betydning i 2050, så vet folk hvor vi skal. Og så ser vi da at... Det forkludrer debatten at man har så mange slags... bakdører man kan gå ut. Ja, ja, nettopp, men han forsøkte jo da å si at her var det, skulle ikke være noen særlig bakdør da. Men det er veldig vanskelig, fordi at Venstre har liksom, har ikke nøkler. De sitter i regjering med to andre. Eller fordøra, eller for den saks skyld, så... Men, det er jo fint at han sier det, men ja, det var, han må jo ha gjennomslag ved kongens bord. Nettopp, det hadde han jo ikke, det var derfor vi så det at Erna Solberg kom på banen med en gang. Men nå har jeg snakket lenge, nå merker jeg at du... Nå kan du hive deg på, Irene, du kan bare kommentere dette med som det politiske landskap, finne noe felles grunn for å gjøre ordentlig jafs frem mot 2030 i forskjellige sektorer. Da. Ja, men det er jo helt riktig som Geir Ramnefjell sier, at man må ha en visjon, men så får, kommer ikke noe sted med en visjon hvis ikke du faktisk skaper folkelig forankring. Og den folkelige forankringen handler jo blant annet for eksempel om å eksemplifisere næringspolitikken sånn at den ikke oppleves som fremmede. Mye av klimapolitikken handler veldig mye om avvikling. Det er jo derfor folk liksom stritter imot. Du må jo snakke om utvikling. Ikke sant? Ok, det er kanskje noe du skal avvikle, men du skal faktisk utvikle noe også. Norsk olje og gass, helt fantastisk historie, har liksom overskredet norskerenna, det er liksom helt teknologi ja, i verdensklasse. Det er klart de folka som jobber der, de er utrolig flinke, de kan brukes i nær sagt alle andre deler av samfunnet. Så hvordan har vi tenkt å gjøre det? Sist gang oljeprisen, det dramatiske oljeprisfallet, og vi fikk folk som gikk ut av olje- og gassektoren, så var jo det selvfølgelig dramatisk for alle dem det gjaldt. Men det var jo veldig bra for offentlig sektor og for landbruket. Fordi de ingeniørene var ekstremt attraktiv arbeidskraft, gikk rett inn i kommuner og fylkeskommuner som jo desperat ikke hadde fått tak i den type arbeidskraft over lang tid, fordi olje- og gassektoren går på steroider. Og i tillegg så gikk de inn i landbruket. Hva gjorde de i landbruket? Jo, i løpet av ganske få år så utviklet vi i Norge blant annet drivhus og den type ting som gjør at vi kan bærekraftig produsere tomater og snart agurker uten CO2-utslipp i Norge. Like bra på smak som sørover i Europa. Altså, dette er bare et bittelite eksempel, men altså, det er mange ulike sektorer i Norge som over lang, lang tid har hatt desperat behov for arbeidskraft, som har vært sugd inn i olje- og gassektoren. Havvind har vært nevnt her, opplagt et stort potensielt eventyr, men det er jo selvsagt også vanskelig, sånn som Vestgaard-Halle påpeker, at det er ikke én ny olje- satsing. Det er liksom mange, det er mange bekker små da, som skal skape det nye arbeidslivet og det nye Norge. Så jeg tror det er liksom politikernes evne til faktisk å vise folk at det ikke nødvendigvis trenger å bli liksom fire ullgenser og mørkt overalt når det blir klima. Du tenker på komforten, den skal vi beholde. Altså et eller annet mulighets, altså vi må jo vise at det er en mulig vei ut da, som det går an å se for seg en ålreit fremtid i. Men når dere ser det politiske landskapet, så er det jo det er mye konflikt og konkurranse rundt dette med klima. Kan dette bedre seg etter hvert som man ja, skal nå 2030-målene da? Ja, det er både og, altså. Det må jeg bare si. Selvfølgelig, når man ser gjennomgangen til CICE og sånn, det er jo planverk, og det er jo liksom sånn... Det virker jo mye mer kaotisk enn det kanskje i bunn og grunn er, men sånn rent politisk så er det jo... En ting å bli litt bekymret over er jo at samtidig som da klima stiger på oppmerksomhetsskalaen for politikere når velgerne blir mer opptatt av det, så ser vi jo at det er også et område hvor det er mer hva skal man si, opportunt å plante konflikt, da. Og et ferskt glimrende eksempel på det er jo det som Marit Hermstad trekker frem, at senterungdommen kaller det, hva var det for noe? Distriktsfientlig dritt. Ja. Nei, men det er jo... Altså, ja, men det er jo, altså sånn...
Det er jo totalt unødvendig, for når man hører hvordan Senterpartiet og MDG snakker i dag, og når man ser mange av utspillene deres når det gjelder for eksempel arbeidernæring og sånt, så er det mye nærmere hverandre enn det sånne utspill som det der. For meg som har fulgt med politikk i 40 år, så er det nesten uforståelig med denne konflikten, men det kan vi ta en annen gang. Irene Halvorsen, du er jo da redaktør i Nasjonen, og dere skriver mye om dette her, og du er opptatt av dette temaet også når det kommer til avgifts- og skattepolitikk. Ja, fordi jeg mener at det er jo rørende å høre politikerne som tenker at de skal lukke seg inn på et bakrom og bli enige, men det er jo uttrykk også for helt reelle konfliktlinjer og verdiuenighet i politikken, så det er jo fint med overordnede mål, men så er det jo samtidig sånn at virkemidlene og hvem som faktisk skal ta støyten, det er det jo ulike løsninger på i den politiske skalaen, og det mener jeg er uttrykk for demokratisk, det er det demokratiet handler om, hvor skal vi kutte, hvem skal det ramme, hvordan skal det skje, ja, det er helt naturlig at det er ulike løsninger i de ulike partiene, men det er selvfølgelig, vi har god tradisjon i Norge for å finne kompromisser på tvers, sånn at jeg ser ikke bort ifra det, men synes jo ikke det er urimelig heller at de viser frem uenigheten. Akkurat på skatte- og avgiftspolitikken er jeg helt enig med Geir at det er veldig, veldig viktig del av løsningen, og igjen, i norsk politikk så har det jo vært sånn at vi har brukt skatte- og avgiftspolitikk for å gi insentiver til utvikling der vi har ønsket det, og i mange tilfeller så har det vært ekstremt vellykka. Det er jo derfor vi har hatt den fantastiske velferdsstaten, fordi kloke politikere har sørget for at pengene av å høste av naturressursene har kommet befolkningen til gode, og så er jo spørsmålet i hvilken grad man faktisk klarer å skru til lignende modeller i fremtiden knyttet til å høste av vind, av vannkraft, grunnrente og så videre, sånn at du skaper en folkelig forankring og folkelig forståelse for den næringsutviklingen og den klimapolitikken som skal skje, da. Men hvis du får inn store internasjonale selskaper som tapper det vi har av naturressurser og ikke legger penger igjen i lokalsamfunnet, da synes ikke jeg du trenger å være så veldig overrasket over at folk synes det er en dårlig idé å protestere mot det. Da tenker du spesielt vindkraft, ikke sant? Ja, akkurat nå er det jo vindkraft det handler om, men det handler jo også om grunnrenteskatt, for eksempel. Du vil kommentere? Ja, nei, altså, tilbake til altså, sånn, hvem det skal ramme og sånn, det er derfor jeg mener at det langsiktige målet om nullutslipp i 2050 er så nyttig, for da vet man at det er ikke sånn, hvem kan slippe unna, hvordan kan jeg slippe unna, for da er det ingen slipper unna. Og da er det på en måte premisse for diskusjonen og for de politiske debattene. Og derfor mener jeg at det er en utrolig viktig grunnplanke for politikerne å bli enig. Vi snakker om 2030-målet, så er det jo veldig mye sektorvis kutt man må gjennom i transport, avfall, landbruk og så videre. Men vi blir nødt til å innom også oljenæringen som kommer til å måtte endre seg de neste årene. Hvordan kan man rigge den diskusjonen på en måte som gjør at det faktisk bærer noen frukter der? Ja, det er vanskelig, det må jeg bare si. Det er vanskelig å gå på nasjonalfølelsen nærmest. Ja, nei, det første man, det første man må, det første man, ja, nei, men det første man må si er at, eller først, alle må huske på å si at oljearbeiderne har gjort en fantastisk innsats, og det er det de har gjort for landet vårt. Men det har de. Ja, men alle må si det da, sånn at ikke de tas på. Man må ha det med. Det er liksom, det er liksom trinn 1. Ja. Og så synes jeg det er veldig interessant å høre hvordan argumentasjonen blir brukt når vi kan ta på høyresiden i politikken. Når unge Høyre argumenterer for vern av Barentshavet nord og for å flytte iskanten sørover, så snakker de om forutsigbarhet. Det er veldig gøy, for da hører man at de vanlige argumentene, de vanlige honnør- eller signalordene innenfor de ulike politiske partiene blir brukt inn i debatten om oljepolitikken også. Oljevern, ja. Nettopp. Oljevern og forutsigbarhet, for det vi vet at fremover så vil det bli vanskeligere kår for, altså vanskelig markedskår, altså politikken vil strammes til, og dermed bruker man den argumentasjonen. Tina Bru, når hun snakket om å elektrifisere kralen med elektrifisering av sokkelen innen 2035, så sier hun, bruker den argumentasjonen som Arbeiderpartiet har brukt til nå mest om 2050-målen, at vi skal jo uansett til et nullutslippssamfunn, så derfor kan vi like godt gjøre den jobben nå selv. Så jeg synes det er veldig
veldig spennende å se hvor fort det går med liksom argumentproduksjonen innenfor oljedebatten. Da. Det går veldig, veldig fort. Dette en masteroppgave. Ja. Mm. Ja, nei, kan, altså, olje- og gassektoren er jo den store, store elefanten i rommet i Norge, selvfølgelig. Jo, jeg tenker også at den er det selv frem til 2030, selv om man liksom der snakker om kvotepliktig og ikke kvotepliktig sektor, så må man jo gjennom den diskusjonen. Ja, det må man. Og det handler jo også om liksom et godt gammelt journalistisk prinsipp, nemlig følg penger. Det er jo en veldig vesentlig del av årsaken til at det er vanskelig for oss, både fordi at det er en så stor inntektsstrøm, men det endrer seg. Det er jo ting som endrer seg nå, som kan egentlig påføre endring utenfra. Når den europeiske investeringsbanken fatter beslutning om at de ikke skal legge noen penger inn i olje og gass overhodet, og det er 2021, tror jeg til og med, som er målet, så er det en, altså dette er omveltende prosesser som skjer blant annet i finansmarkedet nå. Og da kan man meget vel ende opp med at det ikke bare er politikken som henger etter, men også liksom næringen som sådan. Så det er klart at hele den diskusjonen om stranded assets har rykket mye, mye nærmere på oss veldig, veldig kort tid. Men i Norge så er olje- og gassnæringen en av våre aller, aller mest proffe lobbyister. Sånn at det er vanskelig, ikke sant, for politikerne å skru til politikken på det feltet. Og så har de også en velferdsstat å finansiere, da. Sånn at det haster med det som Ramnefjell startet med, tenker jeg, om liksom faktisk næringspolitisk utvikling for å finne mange nye jobber og verdikjeder som vi skal leve av egentlig allerede nå, men også i fremtiden. Men du er jo opptatt av skattesystemet og hvordan man kan bruke dette her, og da tenker jeg man har et skattesystem som i dag er veldig investeringsvennlig i forhold til en næring man ikke skal nødvendigvis ha om 30 år. Som... Ja, det er helt sant. Og i Norge så er det veldig paradoksalt, ikke sant? Fordi at for eksempel når det gjelder skog, da, som ble, så vidt ble nevnt her av Senterpartiet, så er det sånn at Finland for eksempel har mye, mye større satsing på skog, både i næringsutvikling, men også som klimapolitisk virkemiddel. Så helt opplagt at vi kan bruke skatte- og avgiftssystemet enda mer effektivt i Norge for å utvikle også de biologiske næringene, ikke sant? Jord, skog, hav. Det pågår fantastisk interessant forskning nå i skjæringspunktet mellom grønn og blå sektor. Hav- og fiskeindustrien er jo en veldig, veldig stor pengemaskin i Norge, men de har jo også en del utslipp, de som er problematiske. Mange av de kan gå rett inn i landbruket og skape ny vekst. Det pågår kjempeinteressant forskning på dette både ved NMBU, ved NTNU, Ocean Space Center. Det er mange, mange muligheter for norsk næringsliv og norsk verdiskapning i disse kjedene. Så fram mot 2030 så kan man se for seg at det blir stilt spørsmål ved at man henter soja fra Brasil og andre steder, putter det i norske oppdrettsvirksomhet, så flyr man laksen til Kina. Dette her, sånne ting kan man ikke holde på med i 2030, kan man det? Det er helt opplagt. Nei, også, og en annen ting som jeg synes har vært veldig interessant å følge den siste uka, det er kritikken mot Equinor og utenlandssatsingen. Altså mer kritisk oppmerksomhet, kritisk journalistikk rundt Equinor, som da er en enorm aktør i Norge, og hvordan de utfyller sin rolle i samfunnet. De har på en måte etablert en posisjon som det som er godt for Equinor er godt for Norge. Ved at man pirker hull på den myten, så reduserer man deres, hva skal man si, definisjonsmakt både overfor politikere og i den offentlige debattene. Det er veldig viktig, for der har vi mye som kan flyttes på. Men da kan jeg glede dere med at tema for neste klimafrokost, det er Equinor. Klimaproblemet er Equinor. Så da sier jeg bare tusen takk for i dag. Og, ja.